Klockan nu våren tutje, och vi får hålla fram vid landsfonden till sambandslösningen som ju är vid Hilton i Klaksvik och i statslig hölden här till Garsberg. Onkel för gör att vi tar pinta vid KI-ballonen. Jag vet inte vad det talat om det. Jag får be vi att bjuda välkommen en affär till vi nu börjar streamingen av fonden av Facebook-synet till sambandslösningen och ägstning av hemmasynet. Så välkommen till tikkon som eisen fylgja vi og allmodne. Løkmaur og floksformer bare Stein Nilsen, fer som vant, og som da eisen skriver i vidtøknen, byrja hendan parsten av fundnen vi formansfragrensene, og vi henne legger opp til et politisk åreskift. Til åreskiftet vana vi at nekv ikke kommer til åra vi mestingon og etla spurningon, og etter selvsagt eisen galdant for tikkon som fylgja vi heimanfra, og som ikke fysisk listerer her i dag. Om det ikke kommer vid spurningen eller vid mestringen, så kan du sende en teltepost til sambandsflokkeren@lokting.fo. Men først det formar i sambandsflokkeren og løkmar bare Stein Nilsen, og jeg har året. Gjør så vel bare. Ja, takk. Ja, takk. Ja, lunget her vel skal være. Her som fonteren hever, kan man si, avvis og i halvt annet men årsaket av de særlige vidskjøttene som har vært, så hever det ikke etnast for det nå, men jeg vågner så vi får en god font. Og en av fyrne tid, hjertelig velkommen her når til Klaksvikar og tid som sitter av netten og fyller vi strømmingene. Hjertelig velkommen til Landsfonden til Sambandsløsningen 2021. Den 18. august i 1906, 415 år så gjerne. Jeg vet ikke, det ble jeg råd på meg som mikrofonen. Nå hun her. Ok. Den 18. august i 1906, 415 år så gjerne, var en slåbrådande søva av forsyn av dimmaletting. Det var slåbrådande tøyende som avvirskava om alt landet. En politisk flokker var stånavur. Dimmaletting skriver jeg at partiets hovedformål å samle de medlemmer av tinget som vil arbeide for en frisinnet utvikling for det færiske folk, med særlig henblikk på bevarelsen av de nåværende statsrettslige forhold. Nødje flokkeren var sambandsflokkeren, okkara flokker. Og i 115 år har han arbeidt for en frilintare menning for det førska folket, samstundet som vi vilja varvøyda gode vidskiftene og i rykjes fellesskapene. Sammanbæra vid førska samfunnet i 415 år så igjen, vi og så det og i det, nekvbrøyt. Vi det har vært det mest framkomna samfunnet i heimenon, og menningen hent medan sambandslokkeren hever av sete av tinge. Vi eldste flokker i fargen, men samstundes har vi en toppmoderne målsetning, og det høvesårsaken til at vi atter hetta velskøye sitta i landsens løslo. Ennå i det tørvora tøy som sambandslokkeren stender 4, det har vært det har vita tid, og det har vært førja folk. Tøy vært av i søgnast av vel 6.802 velgere som setter sin kross vid sambandslokken. Til nekv. Og det blir bo om at tid, Berglandet og i flokkenen verilig har gjort et risa arbeid ved at reka til søgnast av vel. Men det blir også bo om at stevne mye framvis halvførst og vikommande. Alt de knapp 6.000 folkene som valgte flokken grunnt av sine ekvov av visjoner og innskje. For seg selv, for samfunnet og for det som vi alt hver ser halta hever tøytning. Vi en større flokker og i romar nekvån imsen hoksanon og det skulle vi framhaldande vera. Men hva så det ikke alltid samt om rævfestingarna så ei alendamale korsene framvegis pura grøyt. Vi vilja skapa menning for det førska folket innanfor rammenar og i ryddsfellesskapen.
Fyrsta treiten fyrir menning tryggleikja. Og vi öllum okkara møguleikon skulle vi skapa et samfella og i ser flotja. Det var målet, Arenvelle, og det målet som vi i det og i 2 år har arbeidt fram i møte. 415 år søgjane bjøva vi dokkom fram, og øtles i årene og sambandslokkeren var en flokker og vi teker apert. Det her var søgnast og 2 årene øyne prekva, det har vært nekv å suttja til, nekv å teka støv til, og vi det var stegi og en i ødt som ikke har haft nekvar løykar og i seg her 115 årene. Da nekvar å suttja til kjøtt til vi sleppa til tøtningamesta. At det tryggvast og enda i skugganon at sambandet vi Berglandet vil køft av ildvekkerne som herjar. Då lägger jag det här upp till en samråd. Och en samråd utan lover och lovargrönar, men bönlös i mitt människa. Det här folkare i livet. Det här i samband med okkara mittlen att flockren har sina kältor och sin legitimitet. Och i det för jag kunna det och så gånger vi målsättningen som vi får till väl på. Och jag gläder mig att höra tickar hoxaner og fætaner av tøy vi bærer fram. Tøy, da også om farger, om føringar, og det som vi da var skapt, ver i bjørskiktor og ikke sørst erren. Erren at vi til fela, høyast okkara støtt og fjærskatten og stedsetting, har skapt et samfunn som så framkomme som okkara. Det ikke fullkomme, men det åtta at han best. Og det har vi ofta linte til å gløyma. Vi heimsins frasasta folk og i heimsins besta lande. Og et land her ødla og jaunbjøs møguleikar å skapa sina framtøy, og et land her det ikke inntøkka nødger av om bøtten okkara kunne få utbyggving, et land de sjuk og få vittjer, og et land her vi teka okkone av bøtten og eldre, omframt av kvarjonøren ta i avstendur. Førjar et fantastiskt land. Et land vi møvleikon, et land vi tryggleika, og et land her vi da alit av kvarjonøren. Det skulle vi halda rimmer fast om, og öll menning skal bytja av hentan grundvødlen. Så lengt vant jeg vi da öll samt. Jeg vant i øysene vi samt om at vokstren som et avhaldande skapa skal være borardikker. Vi kunne ikke seia grøynene som vi sitter av, det er et avbøtale svik mot vi kommande attalien. Og nå vi i fiskjønne mist og farja Klaksvik, hever hettar saman vi tar trykk og karmen og vi da var lagt om fiskjønne allstøren tøytning. Vi trykk og karmen så vi atter øyløver og i nødt framkommen skip og gjør månande borardikkare enn undanfarno. Og hetta vil framvis boleren under førska budskapen og framtøyer velferden i fargen. Vi skulle løse omgårdsligar og sosialer avbjørngar utan å skeia tilfondje av hjørne. Vi skilta kommande i atterleon skifta til grønne orsko og være en firemynd for andre land. Vi alt samt om at farger i 2030 skulle være 100% grønner av landet, og til arbeidet byrja, og vi får trufalda orskoframløsene fra vinter etter kommande året. Det et størst sti og nøyet sti av SLI. Men dette ikke noe mykje. Veverlagsbrøydingar en verilig avbjøring. Mest i tøslige døme at vannståen hakka vid 16,5 cm søgnaste 70 årene, og vi gav 8 cm bare hese søgnaste 20 årene. Skulle farja være en part av løsene, skulle vi vise at det blir vel til å være framkommet land og at det var et lagt CO2-utlatt samståndes. Skal et høyt samfunn gjøres grønnere, må vi hoksa brøyt og få en brøya semje om veverlagspolitikken for å trykja malen i 2030.
Landstorsmøren Ungvars Vinnemalen har lagt oppskott om veverlagspolitikk fram for i avapørsten og politiske flokkene, og det er ikke nivig om at vi vil ha en brøya semjo. Høyrengar enn i malen, såleis at alle parter kunne semjast om grønne løyene for farger frametter. Og å sette løyene som vi skulle genka rett ut i korset avgjørende for å kunne styre rett. For at enda her som vi da har sett okkara mål. Tøy må vi stegge av og teka et iverskipet tjekk om hvordan det stender til i samfunnet. Her var vi doa hva vi kunne, og hva vi skulle legge større denta frametter. Hva atla vi ved sjukhusversjonen, hvordan vi bostadvidskiftene, hva vilja vi ved skolaversjonen, hva karmar skal vinnan hava, hva arbeidsplass vilja vi legge okken etter, og ikke minst, hva skal da føreska brante være? Hva skulle ånder kjenne okken fire? Hetta tjatje og hese evne vera mittelen anna vidgjørt i Vakstra forum, et forum som sammansett av folke vi ser vidan innan hese økene. Jeg setter Vakstra forum av stån, vi tog for i eia, at det skal sette noen mål som vi kunne mye møte. Så vi vita hva vi flauta, og så vi få tryggja framhaldande velferd og vøkstur i fargen. Hette atla som er sti ut i framtøyna, her vøkstur, omkvarve og sosial velferd for å genka hånd i hånd. Her tøknen vil et støvot neivar i ampo. Endamålet ved Vakstraforen å byrste under alternativa vinner i fargen, omframt å skapa virusøkning ut av musipon og vinnene. Dette arbeid tøyeramarska til alt anna år og skal være livet av somre kommande. Jeg suttje av endalige møvleikar, bæge innan heve, veidaravinner, feravinnerne, kundingar og samskiftestokkene, utbygging og arbeidsmeie, omframt grønne løyene. Dette alt økje som kunne fremja tamboradiga vøkstre. Innan hals og røkt viser grøyningar fra boskaparanen at vi kommer mangla startsfolk i større tale, og tøyvere utbyggingar innan hese økje ræfest, så vi nøkta framtida tørven. Vi kan ikke boja til tørven her, vi må utbygga folkene nå, så det klar at jeg kan ta i bruk 4 tøyman i framtiden. Det ganger vel i fargen, og det mest øysen i arbeidsmarknaden. Arbeidsløs i fargen ligger 1%, og arbeidsmarknaden råpar etter arbeidsmeie som omkant fyrr. Hette sjålande godt, men det gjør at vi da bruk for flere i hånden innan alle gøyrer. Tøy må alle som orska og kunne teka i tek. Hertil må vi få utländska arbeidsmeie at teka seg av oppgavene som ligger av landet. Om vi vilja varva av velferna, må vi suttje i egene at det nøyut vi utländska arbeidsmeie. Vi i løten å få til å nøkta og regna tørv. Men, og dette det størst men, da vi får utländska arbeidsmeie til farger, må vi øyne hoksa om integrasjonene. Beina veien. Vi da var tørv og øtlen hånden vi kunne få henter av, og det samstundes okkara skylda tryggja at tilflyttarar vera vel integrerade i det førska samfunnet. Ta hjelp okkon å halda samfunnet køyrande, ta hjelp okkon vi vokstrunnen, ta hjelp okkon i de størvene som vi da vilt vi at seta sjølve. Ta minst at vi skipa vidskiftene virkelige. Tøy verur en integrasjonslov lagt fyrir tinkje i naston. Ongen ivir at alle disse folkene som har fri og velja farger en vinninger for det førska samfunnet som holdt. Men jeg vet at en narkist og en evne og en gråsånne. En evne her hoksanar nekvar og imiskar. Spårningeren
hvers farjar skulle teka og imøte fløtta folkon, eller ikkje kløyver folk. Og i det kommer tjekk undan vannskorspene og i kjælavørenen av syndalige støvene og i Afghanistan, her i Taliban har vi ikke valgt det. Hetta kan elva til en fløtta folkastrøy mot Europa. Hvor skal okkara støva ta vera? Skulle vi teka okkara part av som fløtten noen? Hiertil har vi ikke gjort det. Og vi har ikke nei og tilbyggvingene at teka møtetøymon i løtene. Min mening at vi skulle leia førska samfunnet til framtøyna, øysene ta tala ned om fløtta folk. Vi da læra av røntene og i andre land har gjort seg og hesen økene. Men bare rolig, jeg ferdig ikke at eksperimentera vid det førska samfunnet. Men vi da hjelpa, tøys vi først og fremst å hjelpa til her, som skipanar og klarar, her ser hjelp og vittjer og klar, og her som øk. Det er alltid okkara fremsta ealmål at styrka og menna førska samfunnet, og så vi da gjørst i 115 år. Det betur vi alt samt om at de som sjuk skulle ha best og hjelp, og sjukehusverket et av okkara hjertemål. Og helt vist en av årsakene til at så mange valgte okkar huksjon framom ærar av søgneste vel. Og vi har væsne nekk urslit av vis og helsøkene hetta velskøy. Og et helsestøyre ved stånsett av nødgjørnen, her vitane og forløkene være sauneier, og via sauna forløkene får vi større møveløykar, og i landstyrsmauren færna fyrrøyka i vitøko av farsatalåne, og vi har haft nekk i vittjer, hetta søgnast alt annet og arre. Sambandslokkeren har sett vittjer trygt i gongt. Vi er ikke komna mål, men vi av ved og i møte målene. Vi fortjalåne for neste år har vi rafest halseverste vi utvid 50 millioner og vi sverar til der 30 millioner om året vi lovar velgerne til vel. Vi har rafest halseverste så vi vil ikke gåtake at folk boja og i manager etter en vittjer ta i laknen over avvursteg. Og at folk som i skolvittjer skulle boja og i lenkatøy etter endevending. Hettar skal gjøres betur. Tøy hever sambandslokkeren nå sett rehabilitering av brettan. Vi hadde en politisk tjekkfond om rehabilitering i augustmåned, og nyestående var at vi må gjøre et grønt oppgave avbyrdar og heimildarbeide mellom gøyranar, ta være seg myndeløykar, råd, stånar og sjukhus. Så rehabiliteringen rikkar at de anstykker stånene. Men i store myndene vet jeg at dette å avskipa. Dette kan løses via en rehabiliteringsdeple som virker tvørster om disse gøyrer. Da vi snakker om rehabilitering og sjuka, må vi ikke glemme deg og løye salarlige. Og en salarlig sjuka kan være en hatteslig og en likamlig. Det viser seg at mange unge i fargen har ringa salarhelse. Hette Ørskjemlandet, og tog vevnige at skipanen vi da har sett i versk, og vi har vært at de 15 til 35 år gamle og kjøpe salarhjelp for å bøte om torra salarhelse. Målet måtte være at firebyrja at de unge er førstand tog vi rittla 4 salarlige. Rom skal være 4 feilen, tog til høyest alt av feilen vi lærer mest. Farjar skulle framhaldande være besta og tryggasta steg at veksa opp og at være unger i. Men vi løten jo særlig øyt som høtter hesa visjonene. Rosevne. Rosevne tidjas alt som lattere å få fæter og til stedfest at det unge i fargen som framan undan har det tropult som kommer ut i missnøyslo og kriminelle omkvarve, her høttaner og ekvislige harskaper alt mer vanlige. Hetta ørskjumla med, og her skal handlast. Til ånden skal dette ned i midtelen, vi må fåra fyrir at de unge enda i skøyven omkvarve, etter at de skøyvar avgjører om disse vidskiftene.
En haldaratlan om att fyrebygga rusevnen blir lagt fram i oktober. Hon får lösa hur så vidt best lofta ungen som av vei ut i dessa trobeløykar. Øysene mot deg som langt og bliven bunten hava best og hjelp. Vi hava nokre vidgjere til på, men okkon tarvar et ambulant og gjør det lettere å være en pastor av gerande stenen samstundet som man i vidgjere. Hæson arbeider vi fram i møte. Og et annet mål som øyne er fyllt nekk for seneste året innskje om å brøyta neitøk og avsettingene i refselåne så om vi grunta av samtidig. Hetta vil nu gjørst, og som løys brøyta vid refsingene så at refsingene frametter vil herd i samband med kinslet brosversk. Jeg halte at det var tøytning at vi bæg her av refsingene og halda fram vi løysikaratøkken, men ikke minst at vi vaksne tåsa vi okkara bøtt om torra mørsk og få at de å seta sin egna mørsk. Du sjálvande krever sex, samtidig, og det skal øysni avspeklast i lovene. Men vi må asana jeg vil ikke få lofta ødlån vi fyrirbyggjande i atøkken, og det fører meg videre til en annan ånds alvarslige trobeleika, nemlig føresko fangsesvidskiftene. Hette nekka, og vi arbeider vi sammen med okkar folketingsombøye Edmund Johansen, tog til i folketingene at penger skulle sittes av til å betre omstøvner i føresko kriminalforsorgen. Arbeidet i gang, og vantande vil 17 år nytt avtale om kriminalforsorgene lagt fram, vi hava tarv og en nyttjon fangsle i fyrje. God i dag. 415 år så gjerne hei dimmaletting slåbrådande tøyende av bera føringen. Og en flokk over stånavur vil de arbeide innanfor rujtsfellesskapen. Og eisen rujtsfellesskapen mentor hesa søgnaste og aldene. Vi der jo en sterskon, sunnon og moderna og rujtsfellesskapet som fer at han har fer prekvar sitt vire. Øysten søgnaste 2 årene stidtidgen for å gjøre fellesskapen enn rummeligere og smittligere. Føringar i fargen kunne nå lattelig utvide seg CBR-nummer og nemmite, og hette har vært okkara mål i langere tøy, og nå det løst. Hette en fanger for lesande, for teg og skulle nye i sjukrørenden, og for de mange og yngst og ut av suttje heimen. Hetta gledast vid dem. Rujtsfellesskapen har øysten prekvast ut vire ta at vi viker felags målsøkjen. Utan rujts og verjepolitikker har fyllt allsent meira i samskiftene mittlen folk som holdt og i mittlen tar trutjar rujtsparstanar. Spurningeren i arstiske økjenen og om okkara løyer gjerra at vi aktivt må teka støv til mål og vi annars fyrr har lett danskar myndlagar om. Sambandslokkeren vil du hava at vi i fargen få større politisk rasarum og i okkar egna utanrujts og verjemalen. Fyrre sommar var rujtsfundur av Marienborg, her hitte statsministeren Mette Fredriksen og formannen fyrir Nalakkar Sosot mot det beegete, og nystånd var at Farjar og Grønland skulle hava større avvurskan i utanrujts og verjemalen i Kongarujtsen. Vi avtala av å sette en såkallega samstarfsnevnd vi ombån ur Farjon, Danmark og Grønlandet, som i fela skulle vidgjera utanrujts og verjepolitiska støver i Norratlandshavet og kring Arktis. Hette er det størst framsteg som ånden føreskjøtt avur hever mekna. Vi talda fast om at ånden avgjør skal tekast om farjar utan om føreskar myndeløykar. Henta gongen de søgnaste 2 årene hever velja prekva at rujtsfellesskapen i menning og han vil modernisere vår vi velveld fra ødlen rujtsporsten og hetta feknes de om. Som vi nevnte jeg byrja vi, så vi ødel framvis samt om at stevne mye framvis bæge ratt og neilt. Vi skulle hava menning for føringar innanfor rujtsfellesskapen.
Men vi er ikke alltid samt om at hver kaos enda menning skal fære fram. Vi der en staurer og brøyer flokker, vi romar nekvom visjonen, og til øya vid framhaldande at vera. Det som savnar okkon den sosialliberala stevna. Til innstjom og en tryggar fargar for allar borgare. Men ta talan om til så nevnte etiske malene vi ikke samt i flokken. Og i sambandsflokken hever alltid vært sivenja at limer i flokken har rett til egna sannføring og Jesu malen. Hetta samgångskøye hever særlig vært mest av øyne male av Jesons le. Nevnelig male om bansbæra farløyve til samkyntar mammor. Vi fører til samgångsamrøyngar vi tog kreve at tjonamannsloven skulle ikke rådlast atter. Hetta kreve var gynnja møte, og for jeg tryggja okkon at tjonamannsloven ikke var rådlast atter, sette vi den åring i samgångskjale og i ljøaie at samgångan skulle etgå samla om anstå og oppskott. Tog verre enda åringen nu våren en foring. Hon upphävjar altar gamla syvänjerna om att önkvar tinglimor kan ätgå efter äkna samföring i så kallad etisk malum. Vi må avsänna att detta ser oöppe. Då skulle vi framätter ånga du binda sambandslotchen upp på etisk mal, kvörst progressivt eller konservativt. Ta du över ett så gott och brött backland, ta du över ut vid 2000 ekor att han fyrte, ja, så må det være plass til imiskar meningar av nøkron økjen. Tøy betur vi da framvei samt om det som stod i dimmaletting av forsøyne 18. august 1906. Vi dinskja varvøyda og menna til støtnarattelige vidskiftene og framhaldande arbeid for en fralsare menning av farja falskje. Leta oss standa fast vi hettar. Leta oss standa fast saman. Leta oss fokusere på de mål og i verlig binda oss saman samstundet som vi øysne tåra at ta som de mål og skilje oss. Sambandsflokkeren en staurer og brøye flokker. Vi skulle roma nekvån, meningen og visjonen, og jeg gleder meg nå til at høyre tikkar uikast til politiske åraskifte. Tog til her, og i bøgnløy samskiften i middelen okkom mennesker at folk i liver, til her og i sambanden middelen okkom at flokkeren hever sina kjelto og sin legitimitet. Takk for det, et såmål. All right. Takk for bare. Nu så lagt upp till politiskt åraskiftet han nästa halvan annan timman. Och här det särskilt för att jag kan här i själen och vi vill inte höra vimärsningar och spörningar fra. Och kanske akkurat det få politikerna minne till allt. Vi vill helst höra för att jag kan. Jag får minna att man kan sända spörningar om man vill inte vi hemmanfra. Det kan sändas till sambandsflockeren kurla lockting.fo i endtaget. Sambandsflockeren kurla lockting.fo. Vi får en skip på... Oj, Jesus. Jag är också helt gärlig. Är det okej? Så är det? Långt upp? Så läs? All right. Vi får se på åraskiftet upp att han enfalda maten så läs att om man instyr åra så markerar man vid en i hånd och så sänder vi ett ena mikrofon om man. Och jag får hejt och att om man håller vid märstingarna stottar och grejer så är så flest görlig släppa fram i allt. Om det var olägt så löj vi med agitationen till att nu är två runt det. Och även är frukt. Vi kan ta så kvar som helst i det. Men det kan också ha lagt ut vid en spårning till salen. Formaren säger att sambandsflocken är en stor och bred flocker i romar nekvån meningen och visionen.
Jeg visste ikke, og jeg vil ha nekva av øtlen her i det. Så jeg kunne huske mer som det første spørst. Hva hugsa dit om røvna til formannen, og kanskje eisne hva halda dit om hva halda sambandsfolk om den førda politikken senaste 2 årene? Gjør så vel. Og så det noe gjerne så jonker hent. Her var en hånd. Kanskje det lukka si navnet og reise deg opp til. Ta det vi mistenker. Ja, god dag. Ja, jeg heter Marius Stam, og jeg formar i Voa sambandsfella, og jeg har vært limer i sambandsfløsjen alt mot liv, ferdig siden, og jeg tar ikke under ved hosjånene av mennene farger og i rydgesfellesskapen til et godt land for alle. Jeg vil takke Bar Nilsen for en øyelig gode og breie røve. Han kom rettelig vel i kring og i det politiske spektrum. Og han nevner et som nemlig korona, og jeg har gjort det, vi ikke har vinnet kommunikere så vel sammen i landet, og jeg som politisk, så er som man skulle haft gjort. Men jeg får et innskja mellom annet i politiske skipene og Bar Nilsen, og samgångene til lukke vi at vi faktisk har klart å handle vel nå korona har vært, til på grunn av at vi har riket en skilhagavn politikk og tog jo ikke noen. Vi er ikke rent i enda, tog jeg vidt har tidlig støvn i alvara og har gjort fremtid tiltak og har vært nøyo. Nekker å vaksinere jeg, vi ikke at det var flere som var til. Så kommer han til nevner andre ting om at eldre og ikke tjåkon vil være flere og flere eldre og livet alderen hakkast til nøyot at vi sørger for at utbygge folk såleis at vi klarer å ta til avbjøringsene som flere eldre seta til forska samfunnet og vi sørger for at utbygge røktarsarfolk. Til øyla nøyot at vi gjør det og gav hus så vi ikke stande her vi kjetsjende påskassan og tar avbjørngene komma og tar jo faktisk langt vi at være tjåkon så at her må vi sette noe i gang på denne veien. Innenfor helseverkja så det øyelig nøyot at vi menna sjukhusverkja og det godt at man ferden at man heldur til lyftet som man gjør det tog i øyne og at penger være nytter til at menna et helseverkja og i verden i underkommet til skulde kanningar vise til mer enn 300 millioner kroner og vi vil være atrut i mån til okra granna land så her nekka vi vil være nødt at sette penger av vi for vi ikke skulle sakka atrut. At vi med etter å være øyelig og tunningar mye til at vi menna utbyggingar tilbøyene og i fargen til okkar unko. Vi har før haft partnerskola, vi har haft minoms utbyggingar, studenterskola utbyggingar, der grunner ikke alle utbyggingarna til godt, men vi til nøyot at vi eisne huks om at utbyggja fråskapsrettet jokon, så leis at flere av okkar unko kunne teka en part eller alla sånne hakre utbygging i fargen. Målet kommer man ut til stående at det bare en parster av utbyggingene og vi kan takast i fargen, men så må man gjøre samstartsavtaler vi underland, så at de kunne holde fram utenlandet. Så det er ikke nere i Rikvene Lloyd Center. Jeg halte at ta folk gjalda største inn i energiskipan, det kan være barseskipanene, det kan være til dæpenningaskipanene, så eier folk å kunne få gagnen bort ut i skipanene som de gjalda ui. Og jeg har nå en dronk i Tåsa i vi, han arbeidet, han var 15 år, han var
var sjuker og skulle sjukanmeldast. Men det skulle man glömma allt om. De har betalt skatt, så var det skatter til av og til dagpenningaskipan og eisene. Men nu har han bruk for dagpenningaskipan til han ble sjuker, men nu er han for unger. Og i alt det, hvis han for unger at få pengar på ur dagpenningaskipan inntil han 16, så er han ikke å være krauter etter en gjaldt til dagpenningaskipan og han 16. Så her alltid man eier gjøre nekka, så er det at hvis man skal gjaldt inn i skipanene, så skal man eise få bruk for en ta i man vil rakter. Og så er det at jeg stand her, jeg skal ikke kjøtte av, jeg stand her som former i våre sambandsfeller. Jeg var vi og synner hus og tenkte leimer at gjøre en våatunnel, og i endamal vær skulle gjøres til en landsvei, tog han var utkalden, og det samme var kaldende for Norge-tunnelen, og nå har vi utkalden i noen år, og jeg vil si at jeg nevnte og i våre sambandsfeller ombåer 95,9% av velgerne og i vaven, tog vi sier, vi vil hava at parstafellet i våatunnelen skal avtakast, parstafellet Norge-tunnelen skal avtakast, det skal gjøres en landsvever. Vi har nå boja i en 6 år siden dette her, så akkurat tunnelen var utkolden. Vi har boja i en 2-3 år siden Norge-tunnelen var utkolden. Til 2 år av samgång og skjønne færen. Vi fikk lov av Arne Velle at tunnelsfæren skulle avtakast til å ikke hente en ljøset til er brent nye, så det er bare en liten stumprett nå tjokken. Dette skal vekke nå. Og det er 100% oppbakning i Østund til det. Gjør det til lov av det. Halvt i år. Takk. Takk for det, Jonathan. Tunnels, börjar nu hörde med? Ja, tunnelsjalt och jalt till där pengar skiparna utan att få några broschyr. Vi några fler vi messenger. Anna först till te eller till det som spurt om. Ja, här är en. Ja, jag är Atle Rasmussen. Jag kommer från Norge Sambandsfälla. Min spurninger, han är ganska mer i skipaver. Inte så konkreter. Hva eksistensgrundalegget i sambandstasjonen? Det er alltid enda for en løte at jeg var til. Og tog er min spørninger, kanskje er det her det ligger. Hva er grunden månederne av sambandstasjonen og folkestasjonen? Eller hva er månederne av sambandstasjonen og javnavstasjonen? Er vi vet dette i midtelen? Jeg kunne godt også med at bare svære jeg oppe til. Annars fått en oppbakning til våre sambandsfeller. Vi har sagt oss at svære på tar vi tunnelen. Og vi mener det ordentlig alvorlig. Takk for det. Bare for å ta sammen om at han har åreskiftet, så vi kan ikke utføre dette for at vi her. Om ikke nærkere har en vi-messing på nå, så innkommer en spørninger av teltposten. Anna, du kan lese opp. Ja, jeg tar ikke tværspurninger i en og her. Den ene, han ganger løsninger i samme tråd som Marius venner av i tunnelstjalt noen. Her er det en som gjerne vil vite hva sammenslåkker med er den høskende prøysen av Kåre Jøkken Estrøyer-tunnelen. Og hva om vi har noe, om vi vil gjøre noe vidt han tar ut i prøysløvene som er i det. Og så er det en annen spørninger som gjør hva bare Stein Nilsen hukser om årsøkene til de ringe velgerkandinsene som har vært senest. Så det er snakket kan svære på mot enden. Takk for det. Er jeg ikke det? Nei. Nå kører det. Jeg snakker hod til å svære på Kjalte i Estrøyer-tunnelen. Annars vil det tidlig opp til senest.
Her ångar vi mästringar till naga. Här var det. Benno. Så läs. Hej Bjärsjör, jag får se allt navnet. Nu är jag i Klaxvik, i hålllokaler. Så till exempel fra Huxa, så är det Hej Bjärsjör Solex-skolan. Så kan det råkna ut hvor jeg mer når. Men ja, takk for det bare for en fina formansfragrejning. Og så er alltid deilig å komme over sin selskapene her. Selv om det er øyelig nå, faktisk senest når jeg alltså man är väl inte flower jag har sagt att man sambas med att man också om vad det ska gå för i först. Det är här ting som händer och alltså när det blir det inte bara sambandsflockar men det kan ska lägga något samgången eller landstyre. Här händer något ting och man sitter sen så krympa det när ta i landsförsfolk taga outcher till landsförsfolk i church men alltså jag ska försvära det att jag sitter ju uppe till sån och nychan. Jag fick 100 stämmor för sambandslotion och att jag syns att ja. Men alltså kväll mån ut här just och hevda just näkra mån och kvui blev vi. Alltså jag är förvärande form av ungmannafällan, jag är förvärande skriva ungmannafällan, jag är förvärande nämndarlimmer ungmannafällan, jag är förvärande starsnämndarlimmer. Men jag hoppas inte jag kommer här till att säga att jag är förvärande sambandsmävor. Men vi först har vi synder hot till det och jag är ordentligt harmer om det. Då är det alltså innan sinne så är det sambandshjärta som körer full speed och jag hade det en fantastisk ägare en fantastisk god flockor. Och är något ting hänt så igen jag kom på i sammanslagen är 115 år sedan bara Mario så vi allt livet. Jag syns yngre än 115 och syns yngre än Marius men det är 20 år sedan jag kom på ungmannafällan. Första för sen tar jag med en fond. Och här hänt något ting till att ånga ner om det. Men vi hade man saknar synter är så anligt. Det syns så att jag så plakaterna ut så nöjjan och det syns så kvar är man nu. Alltså det lägger tankar alltså vad man finns på sjur och vad arbetar man vi. Men ta det sagt så är det öliga deilt att höra man finns för att gröna orskarna och att känslig brottsverk man för att höra Rosing. Och så hör jag att du snackar om tillflyttare och andra sådana och det för att göra arbete med integration. Då hoppas jag verkligen att det taga till på i eisen vid skolaskipanne. För att göra man vid nämningar som har förut som andra och trea mål. Då är det här var det verkligen trobult i förska skolaskipan. Här må också hända så att här kunna komma smittligare i djungnen. Och så här är det uilatner till den förska folkhögskolan. Ganska andra begynner folkhögskolan. Ja. Ja, vad ska jag hålla att hade var faktiskt det. Så men det är glad för att vara vi åter och jag hoppas jag kommer hålla fram några rätt. Men jag måste helt ärligt vägga horon är inte den bästa i allt. Särskilt om man har krympat det. Tack för det. Tack för det. Några som hotlar vi med sig till, några stolta sambandsmän. Ikke den store horen der. Jeg kommer ja, her er vi mestring. Ja, god morgen og sommel og takk for en gode røv og barer. Hun har neggpunkter og godt. Og så sier Hans så inne at du slipper ikke akkurat alt som du skriver ned til at jeg ikke, men jeg bare ligger fest til akkurat ble. Men det som jeg lykker å komme inn nå, at det tryggleikje og innehalt og et av de beste samfunnene bygger vi. Og det må jeg virkelig. Altså vi har virkelig et godt samfunn. Selv om vi kanskje kunne gjort akkurat øvelsen. Og sambandsblokkeren en løyglod i høsten, og vi sa jo Annie at mikrofonen var ikke alltid rett stille, men så flyttet han løsenter, og så hørte det seg vel, og jeg tykker virkelig at vi skulle bare kanskje, hvis det akkurat som ikke høres noe vel, så skulle vi komme frem ved det. Vi må få løyv i forsamlingene, men jeg skal få løyv å si at det som hjertel meg. Ta det ble noe med
vi samfunnet i tryggleik av at her så det bøttene unge, og så har vi dynamik vi vindlusfolk og folk vi forløyker som kunne flytta seg og ha alle forløyker. Bøtten og ung en pastor som vi må ta hånd om som samfunnet. Ungdommen sjokken for det en puberteter som de flyttar sig i. Och så ser vi att det och ta vidare vid att det och kvarjen löv vi komma. För att du helt väl etablerade familjen och de som kanske inte har så några mittlar. Så vidare vi till att de får ut i samhället och att de männast och de flyttar sig och annat. Ta må vi ta hand om det. Det gör vi inte vid politi. Det gör vi inte vid tottlaren. Vi kunde hjälpa tog. Men vi får det i samhället. Vi må förbereda det. Vi må vara runt om det. Vi må ha stöd som det kan få i. Så ser vi att vi tar inte höler och annat. Vi har skolor. Vi har idrottshöller. Här nekve möjligheter. Här som vi människor går om det. Vi har höjt hjärtat sånn att vi tar hand om och ungdom. Och vi förbereder. Och ett annat. De äldre, de som kom här till, de har byggt samhället. De har lagt lunnar under att vi sitter väl här där. Och vi kunde rätteliga nämnt hjälpa dem bättre. Sätt i hemma hjälper in och i hemmene det är näggbilliga. Ett röktarplås kostar från 600 plus byggningar. Ett röktarplås kostar från 600 000 plus byggningar. Vi att betala en dötter, ett en son, ett en ommebattne, pengar för att passa omsyne eller kvärdan vi som kommen här till att man inte orskar. Så det hälften av billigar. Och det är inte löj vid det. Du kan skriva 12 500. Vi kunde göra vi en pennastrusche kunde vi välja göra månader. Och ett annat är att hemmahjälpen alltså till näckbillar lätt folk för hemma så långt som det blir till. Så får vi hjälp näckmör folk. Det kan nog näcka sagt men vi måste ta hand om våra ungdom och det gör vi inte. Vi brukar 25 miljoner till att vitjera folk som och kommen och i troblega. Det är fattlen. Det är inte men det är fattlen agölv. Det skulle röjsas efter. Det är 20 till 15 för en böjligare av fyrbyggen. Tack för det. Tack för det. Vi får bara göra till nästa. Det var det. Jag heter Paul Havn Klaksvik. Deilig da vi slapp jeg halta fonten her norr i en affär. Otroligt. Det var nästan några röjsa med. Gott folk. Och så uppdagar man knappt här att när man yngstra landsfondet på en dag det hittar någon nu är det äldst. Ja, att det löve. Jag upplever också det som sambandsmän. Otroligt det. Jag har sett att komma, jag har sett att färra. Men sambandsblocken har ivliga alldeles. Jag får tacka bara för en sera goda framlöve. Och jag får också tacka för hanteringen under den krisen, coronakrisen som vi är i. Spanska sjukan hon var i 2 år. Jag blev ofta sagt av kona chamar. Detta var i 2 år. Så för det spegla linka. Och det ser ut att det gör det nu. Men hanteringen har varit god halvtid. Till avgängen har varit otrolig. Särskilt med lökman gör. Men han steg stinner och det vill jag tacka honom för. Florence Nightingale som var en mäknar kvinna och gjorde ett kämpearbete under krimkrigen. Hon får ut hjälte
alla mer rundt omkring. Så ikke kommer nærmere inn på det. Men det mangler at Sindre av Florens Nedegal i det. Det gjør det, absolutt. Innenfor nek og øk. Men da tog jeg min liv i det, og minne grunnen jeg om 20. Jeg har alltid interessert meg for budskapet. Jeg har lyst nek om budskap, ser jeg meg. Og alt tås om det, men ikke gjør noe vitt. Ikke gjør noe vitt. Vi kører fullspytt. 20. til kørt, vi kørte fotlen drøn i alt gikk opp på stas. Og bankene hadde korsene, hendene, korsene tatt inn der. Og det er jo så gale. Takk for det. Jeg kan minnes at jeg skal ikke se god til førjer. Han rakker ned. Hvordan ytler det gjør for henne? Det er enda gale, ikke det? Så läs. Nu är det gott. Hej, nu är jag efter. Och nu är det vuxen upp i Altrusjen. Det är otroligt ringa att höra i Altrusjen var det. Helt otroligt att höra. Och det är också en ring att höra i Klaxvik. Men vi är jag sitter som drar. Så kommer rock'n'rollern. Han gör det vi kom färre åter. Og vi får undra bytja Mjørkadalstøyene. Vi kan arbeide til 200 manns. Så kom fere atter i budskapen. Vi arbeide nekvar oppe. Sammen med amerikaneren, ønskemålen, franskmålen. Og havnen, hun vaks enormt da. Hun blomstret opp. Og så gikk det bare godt. Men til begrenset hva jeg kan si her, jeg har skrivet noen punkter i her. Nå er vi to som grønne orsk. Til at vi to som grønne orsk. Jeg har daglig vært inne i Sev nå, og tar kort vi 50% til olje. Så det er godt at vi har haft tungålene nå. Det er et perner vi myskar, ja. Men nå så forekommer jeg at vi vattnet og vind i østene. Og det var snakk om at 1930 skulle være. Jeg kunne huske om hva man skal gjøre vi ødsport, hva skulle vi gjøre vi ødsbatteriene, altså bilen, da det skulle kjøptes ut, batteriene. Lysjum, det kommer nere her i Sør-Amerika, hvor det griver opp. Og det skal vi på en sportstrat røyne for. For det er ikke bare, altså, hva er grønt og hva er ikke grønt. Man tar alt vi. Så er det noe som er mettningspunkt. Mettningspunkt. Førre er det grønne Vægerland til 1400 kvadratkilometer. Hvordan atla vet at det er 1400 kvadratkilometer skulle sitte ut om alt trusjar? Hvis vi bygger ut, hvis vi tar alle hjørne her som neitene ganger, seierne ganger, alt skal vi ut. Altså, det er mettningspunkt. Har du hokst om det? Det er 1400 kvadratkilometer. Det er begrenset vi hvordan vi kommer. Altså. Så
så får jeg takke Helga Abrahamsen for det arbeidet som han har gjort inn i landsturen. Og mine er her han gjort en megnar arbeid. Og en av de beste landsturen som jeg har sambandet haft, at hva jeg sier, det er sånn for egen råkning. Derfor er jeg takk om det. Skal enda vi en lullusin Stuttlio. Rockefeller, han var en egentlig videomæver som så bærs oppdrag. Og en dag for han uttager 20 noen, og drongren som pusser skjeggvann, han pusser alt skjeggvann av en agatore, og så begynner han pusser skjeggvann, og hykker drongren på han. Rockefeller, nu får jeg gjevast å pusser skjeggvann. Nå, hva er det? Jo, nu får jeg kjøpe aksjer. Ta røst, han ble slett ikke livet skjeggvann, for innan kontoret, sel. Ikke noen gang det, takk for det. Takk for det. Vi tar en her, Joshua. God dag, jeg heter Marion Olsen. Jeg har alltid kan presentere for Soria sambandsfella. Her har vi vært, jeg vet ikke hvordan det går, men jeg. Takk for en god røv og bare. Jeg sender øynene vi Eibjerstor. Man krymper til vi først. Ikke så nek av sambandsløsning til som han vil, og til som han sier, til som han atler å gjøre. Men tar man ditt arbeid sammen med landstøren. Det er svårt, ja. Men jeg har alltid blitt verande sambandsmed kona. Marius var sindre inn i eldre økene. Og jeg pura øyne, her må hente akkurat. Jeg vet at du er fremme at man får ikke noen utbygge folk til skolen ligger i Sore, til Humbok. Det er lagt å komme til Sore etter og frem. Og det er nevnt å få nekka byggvøy, og det er ikke problem. Problemet er at omstøvner og eldre økene er så vanlige. Arbeidsomstøver er så vanlige, lønnen er vanlig, at du først ikke folk å søke inn i skolen. Du først ikke folk å søke seg størven. Som nå kommer folk inn fra gøtene om de er ekne eller ikke, til bare til å komme være til arbeids. Det er absolutt ikke nøktant. Så langt som man ikke prioriterer arbeidsomstøvner bedre, lønnene bedre, så snart det i det. Folk søker ikke større eller en lærdom hver i lønnen ikke nøkkelundt. Det kommer vi ikke utan om. Så hvis man ikke gjør noe av tog økene, så vil det til omgang til bedre, bare verre. Og i pura øyne, lett dere ha hjemmehjelpene så gode som mulig, men det krever også flere henter. Du røkter plassen i det dyreste dyra, og vi har gjort det sånn fra begynnelsen av at vi har bare bøyet det dyreste dyra ut til folk. Vi har ikke bo eller bygd løye hver i folk som kanskje var så til hjemme i en stor hus som ikke klarer å si her, men kunne være i en minne uibo og klare nek selv, og så bare finne sin hjemmehjelp. De for en røkterheim som det dyreste dyra. Vi har ikke haft noen midlenting i midlen her, røkterheim, og å bygge hjemme i en hus som du ikke klarer det i. Det så et av problemene, men jeg må ha hjemmehjelp. Men først og fremst, bedre omstøver, og det være for få av ikke flere folk til å søke seg større. Så var bare inn i rehabilitering, og det alt godt om det. Han nevnte rehabilitering, at han har skolvidger, det også godt, det skal også til. Men vi har også folk som har trådget til vending, at han har en høylabløying og så nekka. Og det som saknet av tog økene, det vedlikehaldsvending. Det alltid leie man fer en patient inn, og han ytla fyrir at han har høylabløying, og han ble vandret opp, kanskje et høyt år, og han for høym, og så han ikke mer. Det ganger så forferdelig kjøtt hjemme at de klarer seg minne. Stein for de vi fasten intervallen, alle tøyene resten av lønnen kommer inn og får endevending.
så att det blir vi att klara sig hemma och inte ända för kött kanske en playa. Jag har alltid haft det värt här som jag har att säga i det. Stort tack. Vi med skänk. Jag heter Sondre Trejara och vill först tacka Lökmannen för den goda rövo. Och det som jag säljer på ett mest, och det är Lökman börjar vi att säga att det är i 18 augusti 1906 var det med ett annat Fröken Petersen som ville stå under ett frisendet politiskt parti. Vi tar så om hur sambandslockren missar några stämmer. Og jeg halte til, jeg ganske tror jeg vet ikke er så frysende som opprunnet var atla. Vi vet godt at innan hos sambandsloven det noen avsemjer, og er absolutt, og jeg tror bølsen hver er undrest også, at man ikke vil gjøre med annet samkjentun foreldren samme rettigheter som hinkjentun foreldren. Jeg skiljer ikke til at det er tver mammer som får et baden, at hin mamman ikke kan få barsel. Jeg skiljer ikke hvor hun ikke kan være forelder på pårørende for 1802 år til hun er mulig å adoptere badene. Og jeg halte faktisk at det koster sambandsløsning og litt synder å være så løs. Det nytter ikke at vi stand til å si at vi er så øyelig gode, og så lukket så skulle vi døme og ikke gjøre noen folk som rettigheter som vi annars. Og så var det så dit om flyttar. Sambandslokken meter ikke til at vi tar mulig å ta flyttar til førjer til at man kan hjelpe stedet. Jeg vet ikke om det er her som hulevesen er. Men jeg helt absolutt at vi i førjen her var mulig å ta noen flyttar. Jeg sier ikke vi skulle ta 1000, men vi kunne ta nærkere. Vi mangler arbeidsmed i førjen til oss om å få mer utbygging innan eldre økene. Men vi har ikke folk at utbygge. Vi har ikke de folkene som mangler ui til utbygging. Det kommer mangler flere 100 folk innenfor eldre økene, og vi har det ikke. Sambandslokken må også opp i seg selv, vil vi innflytte arbeidsmedie, for at jo, som så i munnen er en kjølfylde vi skulle gjøre. Spørningen er på hvordan vi kjøper det. Det snilleste vil jo være tidlig, kanskje fra øynene og samme landet. Det vil være nemmere å integrere folkene her til åkken, hvis ikke det ble så relativt store troblager og i at lære det til førerska malet og hvordan vi lever i førjen. Så det er alltid en god idé. Og jeg gleder i hvor at han snakker om å høre straffelån i samband med seksuellt missbruk. Og at sex krever samtidig til alltid jeg gjør en kjølfylde. Det er gledest om at det kommer vi låne. Så snakker man om rusevnestroblager som er i førjen. Og her er det avvis rusevnestroblager, så snakker man om at vittjer for de unge. Vi tar noen vittjer av plass i førjen til rusevnestroblager, men vi kunne ha flere, men bare som landsførsmæren ikke vil gjøre det. Og jeg er samtidig til at de unge skulle hjelpes, men det gjør for mer som om det, at de glemmer til at åren til å være unge for å rusevnestroblager, da er det i bøten. Og ønsken tåser om nærfra av tøym og hjelp av tøym og folkene. Så det viser seg at det er så mye som får rusevnestroblager, det har hatt troblager til den atlan oppvokst. Så her mangler vi et øyne jeg har sett inn. Jeg har bare omgang Kjørsten nevnt inn akkurat det. Og hva annet var det jeg slemmer å tåse om? Jeg ble syndere undre, jeg undreist om, kanskje lykke nevnt at jeg ikke visste selv, at sambandslokken har samtidig, eller stender samgangskjellen, at hvis man er for vi anstøvende, så skal det være samlet. Det visste jeg ikke av, og man sier at jeg er rettelig ivrasket av at jeg kom i samgangskjellen, men det må også bare stand her de neste årene til er. Og hva var det mer? Jeg atler meg å si, ja. Jeg vet om unge har vi sagt. Og
Jeg har alltid som så til at jeg har bare vi må ikke glemme til at det og nøkker jo i en øren vantje enn de fleste i sambandsløsene sikkert. Jeg tror ikke skilja hvordan man kan bruke til kristne virene til å si til at vi ikke kan løyve, eller man ikke kan være samkjøntor, at man ikke kan få bød, når man ikke kan og annet. Jeg tror ikke skilja hvordan det hanger sammen med de kristne virene. De kristne virene sier også til at vi skulle elske ødt. Vi skulle elske ødt. Vi skulle røyne skilje ødt. Det ikke vi som skulle døme nærkeren. Det alt ikke vi må glemme. Takk for det. Takk for det. Så har vi denne vimmersing fra Frimot. Kjørsvær. Ja, takk for det. Nu fikk vi på om og kanskje ikke at plant også olja nekv. Tog jeg at lova falskene å ta seg. Lim noen her. Og først vil jeg takke bare for en gode røvo. Som olja. Så femte vel og om det som færre fram. Og så vil jeg også takke sambandsplassene for at jeg valgte Klaksvik. Det ordentlig godt. Og det lukket som det første. Og det som synder kanskje, så jeg ble synder nostalgiske, så det inne i noen høl i her point, så var mot første praktikkplass. Det for praktikk i 19. klasse. Så det var da en som var Davor, Johansen, vanlig Deia, som har et bilverst her point. Og så tar jeg midt i 2005-2006 her aløy, stående i en smie, ta løy av dere inn her. Så her synder spesielt, og så har vi en sambandspunkt inn her samme høll. Så her synder, dette sier man synder et høll. Og la dem komme her fra tog. For det første vil jeg si at det er veldig viktig at vi er sikre med dere selv. Til å miste dere selv vekk, så går det nok galt. Og det vi sier til inn her på en, det er huksjen, vi tar alt hver sin huksjen. Og det er veldig viktig at vi er sikre med de huksjen som vi tar. Vi tar ikke alt som vi virer, eller bytter ikke alt at det er som vi virene, og vi ganske tolker det imest. Så det er veldig viktig, men så kommer det til det som da man gjør 2 år siden at jeg kom på politikk. Og politikk var veldig enkel åren jeg kom på politikk. Og man har en mening, og man heldig til at man får flytte jøkken og tøke. Men så finner man veldig kjøttet til å gi at du er nødt til at jeg var i all politikk, du skal nødt til at arbeide sammen med folk. Så krymper onker tær, onker soffer inn av onker som arbeider sammen med vi. Hatt det treitner, hvis vi skulle være i samgangen, så er det nødt til å finne noen onker samstarfeller som gjør oss så er vi teller på seg. Og her som før, når vi har hettet det som vi kunne få, og jeg har alltid til at vi som sambandsblokker har finnet vel på sjur. Tar man fer inn i realpolitikk, og man fer stående av samgangen, så er det også en telving om landstyrsesser. Hvorfor landstyrsesser? Så er det så at det er så forskjellige øyne som er byttet ut. Og så er det imiske flokker som får oss imiske sessene. Nå er det så at folkeblokkerne finner ganske allmannamal, men det er ikke EU-mal det tog at den allmannapolitikken som er ført til Øljanegg er Øljanegg prekar av tog som vi i sambandsløsjen har stund ut kost. Og nå kom bostad i 4. Jeg hadde vi sett jo okkar ordentlig fingermerker av te-levna. Så det er okkar politikker som vi førter, men vi får ikke alt. Hvis det er fiskvinnepolitikken, så var folkeavlokkeren ærena for at han vil at det vil hvordan det blir. Men det er ikke EU-mal, at vi er akkurat større parst av at det blir som det blir. Ikke perfekt til verden. Nå kommer det alltid til realpolitikk. Hvordan fer man et klotateppe til å være pent, som man kom til? Om du kommer til og som skal binde sammen, så fer man røyne på som best på sjur. Og i halte sjølver at det som kommer på sjur så godt som det kan være. Selv om hvis man begynner fra 0,
så är det blir örvise, men det är bara verlösning att det är inte noll från man börjar från. Man bitcher herran till att som har varit. Och så är det här vi till uppskotten för att komma fram som kommer bitcher här. Kommer till hösten. Det är om samtjent föräldrar sammål och allt det där. Och till kommer till det att vi tar att underskriva samgångsskäl. Här som center som det var grött fra att vi skulle vara samlade vid. Och det är en grund till att hvis man inte ska vara samlade om att stämma för en ansvar uppskott så är det att ansvar man kan lägga uppskott fram och så får det alltid jökna till man kan bara kan lägga skjuta från hoften, ja. Och då är inte om alla tog jag grunden till att ett uppskott är lagt fram till för att stänga och nöjser i samgång. Det är inte om alla tog. Men att de kan eva vara i tog är att de kan hända atter och i förra söve att bötnen vara förfördölt. Vi tatt satt hans par det och det var något som blev ångsmannaböt eller kruksböten som man kallar det. Och det blir happa i virda. Lät det omkande gå fyra efter, för det om föräldrarna inte är samkänt, att det blir happa för det. Eller att föräldrarna inte har en annan troar rättning, eller näka, att omkande bötnen loj under tog. Så det var mot inlägg. Nu blev det ganska uisolant, men tack för det. Tack för det. Här var en, och här var en. Vi tackar här först. Nej, orsaka. Jag kan sluta täntra. Hon är täntra. Ja, jag heter Erika Elter och är några sambandsfälla. Jag och Eibjørste, vi kan i skolan samman och det har varit en som säger att vi helt säkert för att säga till att vi har kan i skolan vid Lökman. Så han är stora vänner till Eibjørste. Frimot han säger till att det är andra som har finnit kredit för kanske det som vid oja och ta sakni är från lösningar sambandslösningar nu ligger och tog in där blir här norra. Vi så inte ofta nere i Blöstorm Lövon att det är en öppna som säger att det här har vi övriga här till er. Och jag alltid att jag har sett och omkrar öppna och omkrar att det är det som vi har övriga här till. Och det är ordentligt gott. Och så tar man också om pengarna till välströje. Så visar det sig att det väl är så kostar det och så samlar vi pengar. Men välströje i munnen hohöjme är inte bara armväl. Välströje ska föras. Så ser man 2 är färna välskojnen. Och så begynner man. Välströje ska föras alla tojerna. Och det alltid är att flocken ska föra alla tojerna. Och inte bara till väl. Så är alltid att flocken kan gå bruka mer pengar till välströje. Utjöknen allt välskoje. Så att åkara politiker kommer fram. Så att vi inte akkurat grova att han säger att det är åkara politiker. Jag vet också att det uppskåd det. Det är åkara som är första utjöknen. Men när vi poängterar att alla tojerna heter åkara. Och vi vet det är. Och vi skulle snacka mer om rujfällskapet. Och i allt jag snackar mer om trycktarpolitik. Det är ordentligt avhörst. Och det upptäcker folk. Och jag alltid att kanske att här vi glömt att nästan jag vet att snacka om trycktarpolitik. Så jag bara stod till jag var stora vänner till. Inte för en gång med. Tack för det. Så var det här. Ja, god dag alle sammen. Dette var han søkord, ja. Men det er nok så nevnt. Det går her som funnet noen at det gjør noen vimersinger til at det er. Tror jeg at vi nå lever ut i så tøyene at så godt er han negativ. Verre hvis man positiv. Jeg atler meg ikke affære holdt pensjonene. Det har vært Beata og Alfred lov at de skulle takke seg av. Så jeg at man ikke gjør som Eier Stam via sånne her tunnelen. Nå har jeg ikke aldri arbeidt hvis du var av noen tog. Det kostet 20 kroner på å være køyring av tunnelen. Hallo, jeg får 16 kroner rett fra landskassen.
i kørepengen. Så det 4 kroner det kostar. Jeg så ikke ta i kørepengen av tunnelen, at nekker oss bilen og tar kostnaden 400-500 000. Så hattar halt jeg ikke så nekker jeg bo på. Jeg atler meg her at vi har holdt ved fiskvinnpolitikken, og det stoppet jeg nok så kjøtt. Så man vet tog. Jeg kom fram at jeg nok så kjøtt. Nå snakket jeg om modernisering av flåtene og av fiskflåtene. Og at trygga karmar og kvart for søgnen. Men da jeg fant til å tog at en krampa kattler og vaje, han kunne litt av sofen ved nær færtelefon og fiska 1500 tons av makrel om åren og flere år. Ta leip kjedan av. 8 sikkert. Sambandslokkene vil ha fnattegångt og etter velgerkanningen. Fiskvinnpolitikken til folkeavløsningen og en pastor av attgången. Det ikke alle sambandsfolk som glad for en fiskvinnpolitikken. Så det grønne orsko. Det må en spurninger. Du skal kvar omma køyre av elbilen. Der aller fleste har ikke råd til å kjøpe den. Så må jeg spurninger til, han skulle være til Heltja, men nå blir han nok til Magnus. Ved elbilen. Kjer vinnermalerøye sammen ved sjøvnestår noen nekrar og utøtslige kanningar og fyre at vi har en bilferie sykler med London, Norrøna, og det jo grått kommet frem at det litt ikke gjør å sløtja elden i en elbil. Vi har en 30-35 sekundmeter og anker biler for å røse. At bilen ikke noen som kommer eldre i en elbil. Hvert gjør skibaren. Hvert gjør han. Vi har sett skibaren kvar. Jeg har hukset om etter. Jeg vet ikke. Og jeg vet det. Porsene kunne ikke køres opp. Og få bilen i hav. Jeg var i ferien i Danmark, finner tog så igjen. Da kom eldre i en elbil. Det var på landet. Vi fylte vi jo sjønvarten om etter. Da fikk vi ikke sløkt og tjekke opp kjødene av kølen. Men da var så heppner at det hadde en container i Danmark. En container i Danmark som det kom kølen i elbil vi. Da var så heppner. Han stod i bøyen og ved søgene av. Her som sin elbil var eldrevarken. Så da fikk vi på at han etter. Så spårningen til Magnus det nekker utøtselige atlander eller mannavgång det hvert man gjør ombord norrøn og møvelige smyrlige øysene. Elbilene til å vekse ved døgmen, men tar eldast øysene, og det visst at det henter, og det kommer å hente, spårningen bare nær. Hatt var det, og så det mot det her. Det ganske sint lattar, vet du, vi skulle råna at nå lagt med over vi klarer oss bare rettelig vel, men og som irriterer nok sånn jeg reibar alt så vel, vi da klarer og nå skulle råna da innom. Ja, det har vi. Men det også nevnt land. Det korona kommer ikke om man har slattar at det. Det kommer heller ikke om man har fjall. Vi tar tver horar å få korona inn nå. Det var Norrøna, og det var Flåvet. Andre land det var nekvarorer. Og øysene, nå får jeg på det også langt det har vært sambandsløsene, men jeg har også vært alle måneder tog, men det må jeg si. Det er lagt meg å komme i fjellmedlene og si til at han kunne ikke ståndsja grønnsene for Danmark. Tog vi vår rutsfellesskap. Ta øtast. Tog det ikke nek var så gjerne at Danmark stångte havnene for først og kjip.
Så det har jeg ikke vil gjøre sin takk for sånt. Og selv i Danmark stångt og der sommerkommuner ut. Hatta her halte jeg vær øysen i øyn og en løsninger for eldre sambandsfolk. At vi ikke hadde så fra at reie at vi kunne si hvor kommer inn her og hvor ikke kommer inn her. Samme gjør. Men korona kom vel på rur. Vi sånn her tilmelden og kjøbarer og vaske hender og spritte hender og halte 2 meter avstand og det. Men det er ikke alt så vel helt, tror jeg at og det lydde jo av retten nå at dette var kommet ved 2 meter frastå og hver en søgn. Da kom landssjukhuset ut og det var omgang snakk på at den faltene for jo som tar. Så ikke var det så rask alla til meg. Takk for. Takk for det. Hva gjør skiperen om eldre kommer i en elbil, Magnus? Finnes man har gått til rom? Du vil vi kjenne? Ja, takk for spørningen hans. Jeg kan svære grunn stort opp an denne spørningen. Jeg vet ikke hva det gjørs, men jeg har noteret meg at det og det har vært tidlig opp som en parstrevas nær, akkurat disse trobeløkene til et eller annet avgjørelsen, hvordan man løste. Vi sjøvende større, og da fikk vi meg for å få, man sier, et faglig svær på det, og jeg er jo at man sjøvende større, utan å vite, noe som finner det, hvordan man gjør i Ørland. Så hadde vi tidlig opp, helt alvarsamt fra min side, han den avgjørelsen som hans nevner, og det er ikke bare han som har nevnt disse avgjørelsene, jeg har jo også lyst til å si om at det er så. Pura grønt, hatt har vi tidlig opp av røtten sted for at avklare hvordan hatt har sammen, og hva kan gjøres, eller hva det ikke kan gjøres. Takk for det. Skyldig at det kom noen spørninger inn av telteposten. Ja, her er 30 spørninger kommer inn. Den første år nækka hent for å få flere tottlere, så lovlige innflott evner ikke kommer til førje. Vi nækka just for å 4 bygger rus enn å misnusle i førjen. Og så var det en kom inn av Messenger, så om sendte det samme. Vi sendte det samme. Løkmer tog seg om fyrirbygging, beste og tryggeste vidger, og her under ambulanta rusendes vidger. Sær løkmer rehabilitering, som skal ha brettan imot ambulanta misbruksvidger. Så den sørste år, største kritikk av sambandslåsen har aller helst vært at sommerlandstyrsmenn slipper gjøre som der har ho utan avleng. Tatt det eise at sambandslokkeren vil refsaver og samstundes med seg stål vegna gjøre til øron, i tøyen som kanskje byggvene omhugsa skifta en av hinn og flokken ut. Takk for det. Jeg råkner vi at det vil svære i samme omtøkene. Vil du si noe etter? Ja, takk for det. Først av alt vil jeg takke Løkmanne, bare Støy Nilsen, for en gåva og opplysande og gjevande røv, som også lust nekva tog som vi tar vært gongt vi ser på i Arne. Det er utrolig nekv. Nutt kom jeg brettan. Det er utrolig nekv nutt Jøkno først til 2 Arne som ikke var lukket som var lagt av ois, og til nekv innenfor allmanna og nekv innenfor halsøkje, hva vi tar landstorsmann som ikke tyvärr inte kunde vara samma vi och här i det. Och det var ganska mer lustigt att ta i sådana personer akkurat kvart i landstyrsfolkene här var av brettan. Nu är vi i Fiskvind och huvudstaden kan man säga, och i Nekkonfören, och jag hade själv att det var spännande och gott attack som Øystein blev gjort innanför det ökje, och det är ju vinnaren som ganska samma vi ötlund öron ett gott drive ötlundfören till att få näka och i landskassan til arbeid vi så vi får røtje mer at vi blir kallet bleidevirnen og øsene kunne føres ut løyve til alt må henge sammen og være lukket som øyne hakker ånd for at det skal gjenge opp.
Jag ska inte komma så nekvinna till. Alltså, nu det nekver, man ser, jag har sett en fyrspårning som för att komma fyra lagt så tog mig inte utdjup hans som nekv. Men det samband vi fiskvinn och kipanna och samband vi makrelbøyte som nu atter steg for tørne og hver man ser at det også gaktligt. Og jeg må si at jeg feknest personlig at jeg har lært det til balkar, til jeg kunne styrke så et fortsatt grunntale. Vi vet vel at flere balkar ikke har mulighet for å fiske det selv, hvis man skal bare være pura ærlig, det har ikke rådskap til det. Men vi vet at de får noe makrelkvote, så får de gjort avtaler. Og her det, så vi huserer mot Gjerstasoff, vi kan akkurat som Øysen sier det her, og til samband vi at her alltid til at det mangler i øtlende nøkkene som vi tar at hitja til ultraflåten som har vært grundaleie og som største i alt. Hvis man får atter tøyne, at det i sambandslokken byrja, det har vært ultraflåten som bär färja landet upp. Det så nek brøtt, og det blir nek tyngre og større flåta som det. Men her mot hjertet så at ultraflåten også får sunn mulig innenfor at det kjent makrel. Jeg har sett en spårning til det, har vært så vidtgjort av løktinge, så kan man så fylle vidta. Men jeg har alltid selv at argumenter at det er vært at det blir til, det er som balker kan ikke fiske, men så måtte det være pura grøtt, at det er et øyne ære som ikke kunne. Så jeg har alltid at han forfordøyningen, hun er ikke ok, og vi må hitte vel det seg med noen og på hvordan få løst det. Øljan er gøy allmannholdsmål som framt. Det kommer mer ut 17 parsten kvart i akkurat flokker vi til. Vi er en samgånge, og til samgången som sitter maler brettan. Og vi øyer ikke alle malene, men vi døyler om det. Vi finner de beste løsningene, og vi finner sambandshjertet og nekkene av de løsningene som vi tar. Så det kommer Louisa Sinter nærre. Og så var det sånn at Sinter lykket til som var i Johanne at det kostet 20 kroner, man fikk 16 8. Og så resten av de 4 kroner for omsidning, så halte det tog på at jeg ikke alltid av. Så jeg halte selv at jeg var i Øslandet, gå lykke enda ved tog. Her var det alltid en vikjav, og her snakket vi ting formannen her. Og så spurte jeg inn til tunnelene. Du tar her Østen Kjallstunnler, og skulle ha en trutjatræk nå. Hvordan lønge har man kjalt? Og han svarer i atter, kjalt er inn til tunnelen attergold. Og tar han attergolden, så finner man en løsning, så alle føringer kunne være vi, att betala till tunnlarna. Men tunnlarna vi gjølton in till och tar nästa som kommer nu, tar kommer trutcher, tar kommer och tar för att vara in till landet var attergalt så stäcka i allt. Och då så är det här börjar och tog jag alltid till Max via mejllisten här och nu för allt i omsättning och korpengen. Och tar alltid till att det tog ju på att det stäckar upp. Och vi finner era lösningar. Tack för det. Tack för det. Så där Jesper, du ska. Ja, jeg skal gjøre øyne kjøtt, ja. Det 2 ting som jeg skal komme inn nå. Det Erika nevnte jo samband med trygdere og verjopolitikk. Det fyllt nekv i sørst og togene, kanskje særlig samband med det arstiske østje. Og det har vært åreskift i år, og det som alltid akkurat i togsambandene synes irriterende til særlig at den øyne flokkeren, han blir vi at endertekkene ligger, og man kanskje tror på at det, hvis man blir vi endertekkene, så kanskje til sørst passer det. Men jeg heldur det viktig at gjøre varst vi, at akkurat det kommer til løms vi radar så ligger avgjøringen til okkom, og det heldur jeg at alle flokkar samdrom, så at de onker sier og kranna. Den neste spurningen øysene, som det var vidtjørs og syndre i år, at jeg heldur til en jævlig holdninger til det. Jeg heldur vidt øye at det er arbeid, og jeg heldur øysene til nekka som sambandsstokken ganger 8-4. Så jeg hadde ikke si mer om hatt der. Så det synder til det jeg sånn ryd. Jeg hadde mer om det øyelig vel at Løkmauer nevnte akkurat dette innenfor det etiske. Man er jo bundet seg 9 år hesefer, og man er jo sett seg 4 at det ikke er noe man gjør rett. Og jeg hadde at det alltid er øyelig viktig for sambandslokken, at vi tar øyre vår plass for åkne ødlån. Og då hadde jeg vært særlig vel nøkter og glad for akkurat det årene til Løkmannen. Jeg halde det viktig, vi vet at vi er ausand, men hinvin det viktig at det plass for jokken ødlån. Ta så samgångene, eller anstøvene jo røyner at få en køyla i samgångene akkurat vi har som allen, så halde jeg det viktig, og det har også et inntrykk av at hesen køylen kommer ikke å koste samgångene, det som anstøvene ikke.
halde det viktigt at vi gjør okkur grøtt, at heita skal ikke være til som legger til gåa samstarver vi hava vi hina flokkanders. Dette synden i middelen har det vært sagt fram, og det samtroi. Det som kanskje øysen lysende kjeilig til okkur som flokkje, til det vi onkurs vekkene kommet inn i et ringt år. Velgerkanningene negativer, og vi sjølve kanskje vi til at halda okkur ui en kjeilig spirale. Man tåsar ofte om det man tåsar en bioskap, så kan så tåsa en krepp og nyer. Vi kunne øysen som sambandsfolk tåsa en krepp og inn i okkur egna flokk, og onkurs vekkene benge fyrir vi kommende synder her til. Så onkurs vekkene vil jeg si, korsene ligger i okkur egna hånd. Innskja vi denne vent, så det vi som kunne gjerne ikke vite. Men treiden at vi begynner å tåse jælja om okkur egna vidskifter. Vi tåse jælja om de målene som vi har fremt, det er negv. Og vi tåse jælja om de målene som vi atler fremja de neste 2 årene, det ligger øysene bønt til fot. Og tog jeg det viktig at hvis vi innskja okkur flotje da vel, innskja framgångt, og innskja at vi kommande togene kommer opp at oss her 3-4-25% som vi skulle øye litt av, så det vi sammen som skulle gjøre det. Vi skulle være ærlige, vi skulle kunne si at hvis vi sant, det fint, men vi må også være jævlig om det som jævlig om. Det skal skje mer. Takk for det. Takk for det. Så det her. Kjørsvann. Takk for det, Rosa Samuelsen. Jeg får takke Løkmannen for en gode røven. Og her var øyne nekk for gode ting som Løkmannen kom inn av, og ikke minst det hvert og vi arbeider vi. Ta seg ver om at jeg en rehabiliteringsdepel, så jeg tror veldig ikke mulig å være vidt til den allmenne fonden. Men enda maler vi å gjøre en rehabiliteringsdepel til å få et sted her som folk kunne få en visitering, en utgreining av kontorv de har bruk for det innenfor rehabilitering, og han sier hver, om det innenfor rusevner, eller om det innenfor likammel eller sal eller sjuks. Så at det et arbeid som veldig spent på å arbeide vi. Og Sondre lukka nevnte at man ikke tåsar om at jeg kan hånd om til bøttene eller familiene nå tullja, så det ikke ivast i at vi eisen hukse om den parsten at det nøyt å sette inn kanskje fra føydelen, ja. Og vi våger stå i Badnageren, og det kommunene eisene oppmerksomme på, som eier øtje, som arbeider av øtje noen. Så jeg vågner ikke at det var mye at man ikke gjør her, man røyner å gjøre et største arbeid her. Og ta i dakken nevner om at det firebyrja, ta det kommer til bøtten og ung, ta det kommer innenfor rus, så det rett, og det stender eisen i samgångskjelen at vi skulle lovartrykja, at bøten som vekser i heimen, her smissendusla av russtrekka, etla salare 20, skulle få vidger. Hvis de bøtene ikke får vidger, så kan det viffer at de enda i troplagen selv, og det har vi ikke råd til. Og ta i løk med å ta seg eisen om vi skulle ha vidger til ambulanter vidger, så det eisene ta matblokkene i det som ikke hattar seg at leida seg hjelp, som har mulighet å få seg hjelp kanskje hemma til seg selv og en ambulanton vidger tilbøye. Og her det eisene en forlangter armer til å ta hånd om til bøttene som vekser opp i sin heimen. Så råkner vi at han parten som hever vi bøttene gjør kanskje kan økjast. Så at det var ikke ivast og jeg vet hva nekva arbeider vi, og det her med nok snakk at vi ikke hever til å gå omtalene, tror jeg at kanskje til at vi ikke stod nå vel å selge bådskapen. Og til ei bjerst, jeg håper til at du ikke bakker ut. Du vet ha bruk for det, du har selv sittet i størrelsnentene, og du en kapasiteter, og du en person som har drivkraft og vil nækka, så er ikke ivast i at vi vil heve det. Takk for det. Takk for det. Kjørsvann. Ja, takk. Jeg vet ikke om han bjør å presentere seg, men jeg er ikke også Johan Dahl, og det valgt inn og ting for sambandslasjon, en firm.
Jeg vil takke bare for en god ro. Jeg halte at hun var deilig rundt og sier til å si at skulde. Og være rundt omkring vi alle de tingene som dere har gjort noe vi, og kanskje eisen som ikke har gjort noe vi, og de arbeidene som dere annars har. Jeg kan huske om jeg har sagt noen ting i samband vi hette var sambandslåsjen, og det kan dere ha gjort, i stedet for at tåsa som dere var i anstova, og hva dere ikke gjør, og fyrer dette i midten. Hikker man det sin atretter, så vet jeg ikke folkeavlaggrunn, som sette telefonsgyldene i gyldig i forrjun, det var sambandslokk. 2011. Det var en sambandslokk som sette gyldig i elvene, altså i 2012. Det var sambandslokk i samgången som gjorde ferravinn i Atlanta som ble en suksess. Det var sambandslokk i samgången som gjorde tilfinninger i Atlanta som også ble en suksess. Og sambandslokk i Eisentan som hese samgångene hever lagt telefonsgyldene i fasta karmar, hever lagt ta skattliga parten av fiskevinnene til du seler og rettendur og i fasta karmar. Og til åker i hese samgångene som hever trust av i samband med bostad, det finnes en skilagång av bostadpolitikken på køyra. Og til åker som eisen i samband med temaflokken som vi sier vi har finnes en skilagång av løsning og en rikvi av bostad innanfor allmannudj. Og det bare vil øyla ringt til å selge halde, og det bådskap, selge det ting som vi har gjort. Så at her er sagt, så det sjående eisen er riktig av ting som kunne sjående bli annerledes. Jeg halde selv til at jeg selv fra det jeg har gjort greit at jeg ikke var selge en glede for hese samgångene. Og det er jeg ikke, og det stand jeg vi. Jeg halde ikke at hun gjør ågen godt, og det halde jeg eisen jeg velger kan ikke vise, at hun gjør ågen ikke godt. Men dere er her, vi kurser kanskje 2 år siden, og vi rønner på at det fria som på sur. Jeg hadde at dere har en riktig gode ting etter jeg gjør det som bare er nevnt. Og det er kanskje dotter ned i midtelen, og at du sosiale parten av sambandslokken, jeg hadde sambandslokken hever en øyla gode hoksjon, og det er sosial-liberale flokker. Til å si at den sosiale vektningen skal ikke være lykka nok som den liberale. Og her halde jeg at dere har noen ting som dere eier å få rett inne på, og få just bedre de neste 2 årene. Og dere har til dem å sette over rehabilitering som vi var nok fremme. Her eier jeg virkelig at sette seg inn for å få det å fungere, så at det ikke være opprefest og ikke fungere optimalt, for det er folk som blir rakt. Jeg synes det som har haft hele skier og annet. Det er langt fra nøktene, det vet ikke det. Og det var en annen enn avbjørn som hever vi eldre ikke gjør eisene. Det ble flere eldre. Om 20 år er det ikke dobbelt noen pensjonister for som det. En stor avbjørn som eisene er for løst. Sammen vi kanskje vekst samstavnen. Hvordan får man dette fortsatt på en måte som gjør det blir til og får det fungere. Og også kunne til det av frem. Og det er fer vi har fått en riktig av bosteden bygder i allmann og privat energi. Og det her er øyla godt at dere kommer her til. Jeg halte til at og eier at marknadsfører flokken måneder bedre enn å gjøre, og røyne å få den sosiale partneren mer frem enn han kanskje har vært i de siste 2 årene. Så tykker vi eisen at velger kan vente. Det er ikke etter hver siste samgang har gjort det, så er det langt fra det som dere har gjort her 2 år siden. Så alt i alt, hovast i atrengar og ringer velgerkanningar, så hever det hvordan det blir frem til noen ting. Og det var noen store avbjørnger som jeg vanlig at dere nødt til landet som er for å løse innenfor orkøyde, at dere får den grønne orkepolitikken fremtan, og for å gang til oppbyggerne som ligger for fremman, bare innenfor pumpestorage og innenfor vind. Og jeg vanlig eisen i at den avbjørningen som er innenfor ferdavinnene vi gang til her, som utenfor landsmøver, så at de holder, og ikke man valg vi, men hovast alltid nere på for å ha løst det for vi skilt, at det har vært løst. Det siste malet som vi nevner er det malet som er det eimanmalet, det er det som vi familierett å gjøre. Vi til at folk i hese landet skulle ha ens kår av livunder, og være vidtjur ens, og av lovene skulle være det ut.
Og her kommer lov og tinge, som vi fæder grunn vi. Det har gjort greit fra det eit av. Jeg kom ikke at jeg var i måte munner i ene i bostning ut i Malen. Og jeg er glede for jeg lykker meg over røvende frusteleie som tingfolk til å stemme som du vilja og jeg elsker Malen. Takk for det. Takk for det. Takk for det. Så får vi hända in till Sven. Ja, god dag. Jeg heter Karl Johansen. Først og fremst skal jeg bjøre deg og velkommen til Klaksgar. Jeg er donker av. Jeg finner fragrønnsene kvitt der her. Det er et læreplosset til Frimot, og at jeg valgte den i det, at det er helst ikke løy, det er utkjøpsakøyre i tunnelen. Annars tar jeg ikke undervidt høy som Mario Stam førte fram, og som onker andre drar ikke sinne fra. Hvordan tabelet er at de som har tunnelen som færve til og fra arbeid, de betaler 20 kroner og får 16 kroner rett fra landet. Tackar dig tunnelskjald av, så spärrer han som kører 4 kroner, og landet spärrer 16 kroner. Så det er fullständigt ørst i munnar ved. Det som, jeg skal også takke bare for en fralega røver, og det som er heftig mye til er eldreøyde. Alla kommuner i Norrøyden er sammen om eldreøyde her, og vi har en alvorlig og større avbjøring vi at få folk til at manna starvene som er. Og i det er vi til støv at ha øyne røkterhøyme, mangler tutsi starfolk som det søker etter, og det innebærer det at så hver som plass blir ledig, så kommer bransjestigen inn, tog at det har vi starfolk at passa deg. Og hver skal vi få starfolk fra? Vi kunne utbygge flere, men hva skal vi utbygge? Jeg hukte i Markon, og det er skrasett 11 arbeidsleis i Norrøyden. Fiskevinnene av landet mangler folk. Skipene flere av dem fusmanning, ligger ved kai. Vi har en større trobelaga. Vi har ikke til folk som skal til for at mannen til større som er, begge innenfor eldrøyde og badnansingsene. Og et annet som er i min største karriere, politiske karriere, jeg har lagt mest til at det er større måneder av at få ting i jøkkenen av landsplan hvis du bor utenfor bøgerne i havn enn i havn. Hvis noe allmänt skal bygges utenfor havna, så skal kommunen lete lente, helst bygge. Er du innenfor havnamarske, så først du et lente som du skal betale for og gjøre bygge. Så her er en stor trobladje tjokk. Da vi tar som eldre, så er øyne en annen trobladje, det er Futsingen. Og i det er eldre, og i tjokken er 5 kommuner, og skulden som vi opptaket av eldreøkene vil delt ut av prosentvis ut av kommuner, så løs at hvis en kommune er skulderbunden, så kan du ikke gjøre investeringer til så for hente ned litt av kommunene opp om skuldermarsket, og det reker alt samstarv. Så her burde man fære inn og hukt på landebyrene og i samband med eldreøkene at det har hakket og at og i det har det en større form. Vi Klaksvik er nå kommet opp i skuldermarsket omfram til at vi har bruk for en større investering for å opprafeste eldreøk. Planen er at skifte noen av de gamle heimene ut ved et nytt, størst, som skal inneholde begge heimarøkt, Sandbøyle, Visterheim og Røkterheim. Og det er ikke nærkere som helst livende chanser å gjøre svar som Futsingen og Skuldermarsket sammen med det.
Annars får jag tacka för det och önska dig en framhållande gående Klagsvik och till er alltid välkomna norra att det ska vara. Tack. Tack för det. Tog in för en undan och så nu ska det göras att sända kött. Nästa vi människor här, Joshua. Ja, god dag. Jag heter Paul Marster Rasmusson. Hese 2 årene ikke så lite hent, og somt alt jeg var løy. Men her er også nek som ikke der kunder til de velgertannere bent og at det er andre nede som halta. Og til mest her er egentlig for at folk ser opp av, det er ikke forstand som at jeg alltid den røyne lentgjørt. Altså, en sterk velgertanning sier egentlig først 8 land. Hun er kanskje mer vittløyende enn vedløyende. Men ta det først flere ærre som viser samme tendenser, så kan man kanskje begynne i hva som det ikke nært om snart. Dette er for tankene som er til 2015. Ta i største røtter til at vi måtte skifte formann ut til det vanlige kanninger. Her lå mellom 18 og 21%. Men da sørste det av 13. Altså man får oss til det land kjolddistribusjonsmanualen fra venstre. Og i 2015 var det 18 av tjej slutande år ved Lorslene. Og 18 av en fjallmila hett som ikke ser i søvn først i årene til 18. Det er 18 av 2 år ved 12 år smotseiling. Og det er ikke av koronakiltene, til 10 år 8 tingene som de øyne har klaret rettelig vel. Så det er nu skal jeg slett ikke gjøre til talsmann for å skifte formann ut, og hitte rundt, og så sitter jeg for slett ikke alternativ helt. Men det er i den grad tørver at han trakker karakter som løkmøver og formøver. Først og fremst vi har landstyrsfolk som omsider et for godt befinnende vi setter opp på plass. Og det er ikke litt sidere gruttelhus. Og på samme måte vi lagt man får kilo i noen huset. Så at samgåndslim ikke den går er på motor, eller samme i anstå. Aktuelt og uthørselig dreier det seg om her og nå å få sett en stopper for svansen til Gjert Vestergaard. Han gonger i fautalsporen til undanvann samgånger ved svanser ratten drøt. Og det ser ut, hvis man hittar etter gossetertjekk til undanvann samgånger, alt var misnøgt utan tar helt avmarsk av kresene som fink. Og her som foran var det 2 kreser som få. Når du fjøret omsorger som frætører, og ikke så farfalt rundt om landene som øysngjørt. Så her må, altså, bent for at det kommer kosta begge samarbeidslossene folkavhold som største. Dette er det som gjør man og samgården slipper å fortsette litt. Så her er altså behov for å gjøre alt et land. Og det bør slett ikke være så gruvelig konfliktstøy. De folkeavholden er oversalige klarriver av kommer vel, så ender en anstøv. Og her svanser man ikke nær. Så at sambandslokken er øyneste ergångmest til folkeavholden til valgt. Og det er alltid tid burde fortalt for tøymon at tid vet. Og vi her sier tilstått ikke et verst alt for åkt, så er det faktisk alvorlig bøngen for at det kommende vel er det større sannsynlighet for at vi enda nyrja 4 enn at vi kneiker opp på 6. Og hvis jeg stien ikke vil sett det verst, så er vi vil ha bedre oppe på vår. Jeg slipper dessverre heller ikke undan at det kommer inn at det svanser som hendte sørste nøytjent av makrelratten var lodet ut til med en person av flåten. Åpenbart som utslitt og en helt merkverdigere politiske telefond. Hesar kvoten er vi omkring helt favon undantøk og selter til oppkjørflåten av fisk. Og han nevner seg en båt som Katlanes. Han er ansammadler avrøyt noen helt fatons som fløyre, en fløyre som båtene som har finnet kvoter av fisket til Sjæmans. Jeg har stålen suttjas heima sin til våren, så hvis jeg kunne se det, så er det bare hitje.
Officiella förklaringen var att det var styrka vojtare parten av flåtan. Den allra vojtaste parten utöver av flåtan, han blev loppen om. Og jeg var rønt og hukt etter hvert her som flåten vi gjør til sækar, at han som den øynast som skulle diskriminerast. Og det som er kommet til er at øynast årsøken er at i ødlun hinnom baskenom, her er noen aktører, en son, eller en bodja, eller en sva, eller en nevndarlim i samgångt. Det var skjellet testbelutt, men jeg vet ikke for at jeg så kysner det er årsøk. Ta ävarande politiker spurter om hvor dette ble gjort på enda maten. Så av underforsene var at det er øverst til løyver i bøttene. Det er øyne ut av de aller fleste vinen uten at det er nærke problem. Og her var en bater, eller her var flere bater som hadde øyne fisk det. Men det gjaldt kanskje at en av dem var baten som var bodja og en samgånglim. Fiskmålaren sier til han ble spurter at det var utdragslåtet til kjøve egen kvoter, tog at det var ikke godt at menn lov av sofen og til av tommelfingrar og selt. Når det får det at han er han i utvarsen og sier at han får at legge oppstått fram om at løse kravene om brutskilde fra materiellkvoten som hinner av finnes. Så da kunne fortsette vi litt av sofen og til av tommelfingrar og selt. Og lever mig og ikke den samlede tingbolt til samarbeidslægen for å stemme for. Ta sambandsombud i vinnenevntene så sier tingvarsen at bolten var glømter. Så setter seriøsiteten i perspektiv. Sjølvan ble han glømter. Her var jo ingen soner, eller bodje, eller svaver, eller nevnderlimer at hele sætene. Det er altså... Jeg halte bare at jeg omgrant i hilti at materiellretten i høyre høyma nært er enn til oppkjørflåten. Men ta til færre ut av svansa deg rundt vi har en rundgjeng om at det er styrsta flåten og leipa den øyne som ikke hever nærstandande i samgångt. Så lukta det nok så ytla. Det blir en drikkvarje enn i atlai, så jeg halte jeg kuppe bare av. Dette var jo årene, og det nekva skrån i det. Tøyen er avmarska. Så om politikerne ikke kunne vise noe i tøtjelet som er sagt som ikke passer, så blir det slett ikke å svære mer. Det faktisk er det så bedøvende evensamt hva de sier. Det eneste som er interessant er hva de gjør. Og det som skal gjøres, det er vel ikke gjort det som får om. Men takk for det, og framholdende det var en fond. Takk for det. Senast av vi-messing er en form av tekst sammen om. Hvis du får kjørt av kjøtt, heter det godt. Ja, jeg har kanskje ikke Armansen i form av samhold, men nå får jeg spørre noe, men til for meg selv man prøver at ikke noe vil noe feil. Og ja, jeg skal gjøre kjøtt det, at dette første hun sier med, og jeg får lykke at avtale sin til politikerne, tror jeg, heter det eneste forumet som Lymen i samarbeidslosen har mulighet til spørninger til løsene, og gå an da gjør ikke alle, nesten alle politikere seg opp og bruker nesten helt av tøyene. Det er for gæl. Det er alltid at de må huske bedre om neste før. Og det som på versten jeg nevnte til vi floksdisipliner, her er pura samtidig der, og Johan Dansid, han finner frøya reise fra formannen der, men også skal du vite, hvis du stemmer og fettler samgångene, så skal jeg være den første med å skrive under på blekket i floksene, skal du vite at det er beina veien, så er det out. Jeg har en utførst av spørning, og det er til, jeg har spurt helst ofte, og videre så ikke jeg kvar kjenner seg sin tur. Men nå støtter spørningen til Magnus. Og det er øyelig konkret spørning. Vi har en allmenn stån, som tror Abernau, som heter Vistefjord Islands, som det og daglig fører ut og ikke følt til å brøde lovene. Jeg har spør, at du gjør noe vidt her. Det er en annen spørning. Takk for det. Takk for det. Takk for det. Altså, jeg må si, jeg vet ikke akkurat hva spyrer mener vi. Og jeg halte ikke, ja, altså, ja, nå kommer han inn av det store malet som tar seg om gang til heia, og jeg får en av løt og sødnaparsten i det, her er for jeg sier synder, og kanskje jeg lukker til ikke til å ta.
omgång till här. Tack för det. Ja, nå hade vi slata målet. Jag bara vara listan och i falla många folk, men tills Jordan och ta ju fight chanser så alltid gör det. Jag alltid att det som funnit där vår tid är vi det rättla samt om att trobolagen och kom i sambandslösningen att vi då för att sälja bådskapen. Jag alltid vet att fram till mål och mål kommer långt avvägs. Nu var det utskifter och jag vet att det är politiker som fotbollter att det är han som skjuter bollen och strikna som för ären och inte han som lägger upp till målet. Men för oss är det inte lika mycket om skjuter målen eller Magnus skjuter målet, bara vi vinner disten. Och det här vi har vi gjort en rokato som vi kom öla väl från. Fjällmellan runt och fint här i och bara inte var rukande avsamt och någon annan eller i och Magnus inte var rukande avsamt och någon annan. Jag hade inte lyckats sälja väl. Så jag vet vi var samtidigt om att vi skulle göra det här. Kört de här dagen väl och landstön och önskat möter att fortsätta. Så var det samtidigt om att det var nog det som var bäst för flottchen och vi klarar att göra en rokato i Sotto Semjo som får andra att klara. Och jag visste ju att det är något som var någon som jag har arbetat vid och som Magnus nog för att få ärna för det. Det ska nog komma sambandslösningen till gåvar hvis vi klarar att avklara det väl och sälja bådskapen väl. Och månaden tar för tingsbalkarna sida tingsbalkarna och landstingsmannen sida alla dagen och arbetar vid några tingskom. Vi har lant hölen till Alfred här och Saltnäse. Gråstenshuset och här för att sitta och vitchera hur vi nu i häst skulle sälja och bådskap bättre och vitchera sig imiska målen så lastas vad så kommer vi. Så vänner vi för att finna en mat där vi bättre kunna sälja bådskapen än vi det görs det till. Det är alltid något som vi manglar. Ja, jag vet inte när vi ska komma in och Anna, nu nämnde bara till om arbetsplats, främmande arbetsplats. Eller främmande arbetsmedie. Det som jag har sett som en stora avbjövning till jag omsätter detta målet till att till två ting. Anna är att få främmande arbetskraft till förjar. Hit är integrationen som Lökmar och Sverige. Ta i fall kom vi det här var en pura öppna arbetsmarknad motvis ES. Näka som Øysen sambandlokkerne i stedet for Johan Dahl så fyrt ut han tog det av. Det er altså vi da gått til 0,5 milliard folk som kunne arbeide i Färjön. En stor måneder mittelen å få en polakka at arbeide i Färjön og få folk ur en halvt år om 3 land til Färjön at polakken eller rumen eller hva det han til Färjön at arbeide og da arbeide livet fra en heimater. Det han lever i en samfunn som lojist okkar. Men hin som kommer okkar halvt ærestand fra kommer her med arbeid og da arbeid ikke mer, så vet han skal heima til land vi en lakre livestøy enn vi tar. Og så vil han være han. Og tog må man huske om hva gjør vi folk som kommer fra halvt øre London til han dagen, tar ikke arbeid etter i Färjön. Det tog i Färjön skifta. Tog rævlig viktig at vi tar integrasjon vi, og sin tar man seg haktuell 4 sosiale avbjørninger, hur stor pastor av tajmon det folk som kommer ärstand från här att arbeta eller gifthand av som vis. Vi må ha integrationen som viktiga pastor till just nu. Tog in här. Så tack för det. Tack för hjälp. Jag hade var senast året några skift någon för jag tackar för vi mästingarna. Nu är det att förmän som är året och för att tacka samman om. Vi det färna center i tog åtta gånger. Men ta i bara lever så är mätarsteker till klockan 12:01. Då hittas vi där till. Kör Ja, tack för det. Och jag kan börja med att tacka Helga för sin oavmarska lojalitet för sambandslösningen. Och i halvtid öst att jag kan säga och tacka församlingen här i det. Jag fyrir att vara öliga lojal, hva så vidt stanta og gjennom, kan man säga, rinkonskøren på en nu, samt väljarkanningen så missar vi ikke møte, og vi standa sammen om det som vi skulle standa sammen om, til den sosialliberala kausen for Färjön. Her går anstakar rausa sjálvon, her går anstakar bytja sina ekno tilvære og sin ekno framtøy, og det alltid er det som hever, kan man säga, styrst sambandslösningen uppjöken öll årene, hese søgnaste 115 årene.
Nu vi i Klaksvik, och onkur sier til at det var for neien vi kommer norr, onkur sier til at tunnelsgjaldet måtte avtakkas for å få åka norr og så videre, men jeg halte at det øvet, jeg halte til at sambandslokken hever funnet norr, gjør det til at tunnelsfellet i valgte gjør det utkjøp, så i det. Så jeg vet sett enda funnet langt i varøyna for når det tar alltid ikke sånn der når raset, men nå sier jeg ganske nekka som ikke holdt av blekk for at, eller ikke av ettertjekka. Men jeg har alltid gledeligt at vi her i Norrøtjon så utla finnes fotafeste. Vi har, kan man si, haft på her i Norge helt etter fra 2004, først som landstyrsmøver i 8 velskøy, og så igjen vel i 8 har vi finnes ettervalgten tinklim av hver vel så igjen. Og det har feknes jo om til det vi ser at trobult til samarbeidslossene til at at varvått og styrstsynet støver i Norge, og jeg vannig at det vi nu har en tinklim og ikke minne en borgarstjøra øysene i Øtlund, Råkjenen og korona i fjør hest ble valgt for samarbeidslossene. Det er vannig øysen kan man vite styrstjøkken enda mer i Norge. Nu får jeg røyne jeg teka sammen og så får jeg ikke si hver sporthattar og hver sporthitt, for jeg sier at da det kommer til pensioner og eldrerøktene, her har nekva vi skal være og kanskje anker av seg spurningar eller oppskott om hva man kan gjøre. Og jeg kan si at det så løs at jeg halte til at den pensjonsbrøydingene vi gjør og i sjølver pensjonsutgjaldene, vi har grunnet opp at den kom opp at det var samme støye og nekker hatchingar av treet. Jeg har vært fætene av pensjonister nøkter. Pensjonister nøkter vi til utgjaldet de får i det. De får 1200 kroner mer enn de finner Arne hentet samgang tog vi, og det er per, altså 4 kvarnanstekkan, og det er mange har gjort harmonen som skulle til for å lytte deg opp på et rymlig livstøye, og det er fekkene som vi sjående om. Da det kommer til eldrerøktene, og alternativ til det, så det så løs her det flere ting i gang, kan det så helst å si. Mittelen andre bosteder i gang, vi har bygget alternative bosteder her eldre skulle kunne få inn, og i minne utbøver som anker skulle til oppbildet nevnt her som mulighet. Det øysen i gang å brøyte ansinger samsynningen anker nevnt, som bare 12.500 kroner. Her kommunikasjon ved kommuner løtene å brøyte henne, så jeg sier at hverandre selv kunne ansa synen hjemme. Vi gjør en rymelig gjaldt, enda gjaldt i det, at det gjaldt alt for lagt, til rett som sagt. Her øysen ikke i gang, men til kommuner som kan man säga betala och till det som och jag sista år här men till landstyrs så för igång vi och till en samling igång där nu för att få brott TV-skiften. Och är man ju östen självor att det som man gör det att ju i nollen börjar jag bitcha ett så rakt har en nej att ta till det var verkligen folk som trångt och till att få ett hemma byggvoj och inte hade några möjligheter att klara sig hemma. Nu kommer vi göra nu ska vi bitcha alternativa bostäder inte som folk kunne få røkt hemma til å si hemma hjelper og så gjør. Utbyggingarspårninger, ja, til en avbjøring, vi har ikke folk i det, til det er ikke så fantastisk vel i forhånd de siste 20 årene, at vi er kommet til en støv og her det mangler arbeidshenter eller arbeidsfolk i ødlom gøyren i samfunnet, ødlom, tog jeg nesten å si. Om det så er lærere, flækafolk, sjøfolk, røktarfolk, sjukrøktarfrøyngar og så gjør, det mangler alle steder. Og det er en støva som vi er i gang til å løse. Det kommer vånande og en kunning landstyrsmenn ut fra i 17 år som er grøy sin nær fra tog. Her er en løsning avveis, så vi får ikke utnyttet, for å bruke det i folkene og ta med plassen her det mangler, og så gjør det, og at det kommer å hjelpe måneder vånlige, og til vi for å ta flere inn til så røkter oppbyggingene, for jeg møter at de avbjørnene vi røkt som kommer, og vi vet at det kommer, så skulle vi ikke boja, det gjør vi når vi nå kommande fortjærløv. Jeg har alltid stedet her vi tar med eldre. Ta det kommer til det vi at korona, altså nå er det vi imsa meninger om det her, skal jeg kjøtte av. Jeg har aldri selv at korona i fargen rettelig vel avgrøtt, eller avgrøtt, skal jeg sagt, men at vi finner lagt ner och i kvarnanstakan föring att vi själva som har arbetarna gör det till att vi kom så väl i jakten. Det är vi själva då till ansök om vi levde och leva ta coronastormen var gå och träckt och ta coronatöllen för upp. Det är helt eviga räddningen för att komma väl i jakten corona. Inte bara att ongen eller fabler smitta men ösen för svalarhållelse och efterverkningar, boskapelige avvarskan och framlösningen i färgen och så vidare.
allt apparatet följer häck samman i coronatøyen. Det kan man med landet inte säga i New Zealand. Här lukkar man allt nyer. Jag gleder mig att sitta hva fylkene være til neste år. Jeg kan ikke ut fra skatter i New Zealand om å hakka 5%, for jeg fortsatt til kaoset som er økonomiskt i New Zealand i siste år. Det har vi til bedre ikke oppleve for. Tog jeg framløs til forrige akkord og vågjere, føringer som arbeider i utlandet slipper røyse i midtelen, feriefolk at alle får her nyer er at det var ikke noen feriefolk som kom til forrige. Og det var ikke nøyet å stående grønnsene til Danmark som mange var inne i. Utan att jag kan munnen fotland halvtid tror jag säga, vissa stövan har blivit kaotisk i samband med corona i förrjun, så hade vi genom farsatalåna kunnat sagt, nu lukkar vi det av. Ösne landamarsk. Men det kom till bättre omgång här till. Och ta hej corona skulle vara utnämnd som en, det var en farsatjande, men som en samfällskritisk allvarlig sjuka, som det nog omgång blev. Det blev inte helt den grovaste markeringen av farlig sjuk, det kom omgått upp till Terreja fält i Håvast, alla höjmer när man sluckar i nio. Men det är så blivit upp att nu, och det som händer nu i fargen är till vid välvaccinerade, att vånande inte blir så öliga smittade, i löten kör smittan landen, men det är mest de som inte är vaccinerade, och de som är vaccinerade blir källiga sjuk. Nog om corona. Rosevne, ja, här är det just en rikva, då det kommer till rosevner, av ödlom fronten, och det som vi bor efter lötene är en fragröjning som kommer i oktobermanna, som kommer att se oss ut från ödlom gøyren. Detta är ett arbete som är igång ut vid ett år efter rondene. Här man har varit inne och hört alla parter som har näka berörelse vid rosevner omkosveckene. Är det landamarske, är det i fyrbyrgingene, är det i alltså vitcherna, rökten och så vidare. Man har varit runt brött alla städerna och tog är ju öliga spänt på att söka till fragrönsen och ta tillmälen. Jag ber om man ska vara något tillmäler och i kvärt gera vid. Men allt som ständer pura grött till att han nyttar inte bära sitt in i ögonsteg. Att han nyttar inte att sätta flöjr hundar av flåvetlen eller vid havnen bära. Han nyttar inte bära att götta flöjr pengar till vitcherastånar. Han nyttar inte bära att ökning kunningen i samfunnet, så är det en bra vifta som säger detta må göras om vi skulle rätta till gången som är att få dem ner. Och det halde är vid öja göra till att ta trycka samfunnet i förrjar må inte sättas för backa. Ja, jag vet inte om jag ska komma så när vi nå att det är vid tunnelspraten, men jag kan kanske i stotten säga att det här är arbete i samband med Estertunneln för att få ta jalden ner till så att trafiken här är inte nu större. Han är mindre än det man har råknat vid och jalden är för högt för de vanliga pendlaren som ska köra i mitten och det hankar man arbetar vid banesen då så att jalden och norra tunneln och Jaldi Estertunneln, och det är något som är vidgjort nu och ösning och punter fortsätter samrådningarna. Men jag kan se att ösning att det inte kommer att måla vid tog, men här ska en löst finnas och hon ska finnas i häst. Integration, då det kommer till arbetsmiljö så glömde jag det, och till ingen om att det kommer en integrationslöv nu, och hon ska omfatta skolaverket, och att som jag finns upplöst så är det särskilt ganska utbrott innanför skolaverket här, då kommer några utländska nämningar in som inte har förrest som sitt huvudmål och helt då det, och det här ger vi sjående stora rempingar i skolan omframt av det var flera förskbad tyvärr som har avbjörningar av insånsläge. Då det kommer till budskapen så är det så att ja, tøynar har vi goda lunch i förrjun. Vi fick ett kan man säga ett eka gir i budskapen att han var makrelen att ju i 2012 ett lokal här uppe då och det är ju just och nekrikar i förrjun det. Det är ingen evig om att förrjare kommer ett helt annat stöje av välfärdsrörelsen i det i mån till 4-12 så igen. Och det är ju givet kan man säga tar avbjörningarna som tar så djävor. Men det samtor vi halda da Paul Haun som inne i ASN här. Vi har hört Skak Nilsson enten avvara. Vi har hört att det 20 någon tar våra budskapsfröingar som avvara. Men jag hade inte det rätt att
att onken vad ska man säga man lustar och man gör det faktiskt. Man inte bara lustar och inte gör det. Men man flänter sin rätt då i att här skulle inte komma här för Köpman han fortälja och kan vara gal i budskapen för ju inte visst vi utmärska själva och vi då bättre än kan andra styra. Men dronjen är ju om att han budskapar vuxen som häver han är liu snitt om 5% så står och utifrån sövlintölen vet man att det är sövliga rättligt högt och att man inte kan bygga det upp på alla framtid att det är så snart framåt. Så själva skulle vi ha avmarsking eller avvaringar klockan är att lysa och fylla tog. Vi alltså att toina självande och ta skulle vi och ta oja vi det gör och ta röna vi det gör och här kan det kanske lycka konnom att vi är i en tillgång nu här vi röna att göra några analyser av hur vi skulle hatta och vi får vänta välja kan det ner som är allt för vanliga och är inte klockra och höra ta vi sagt att inte alternativ är till forman så har vi då en stor avbjörning i sambandslösningen. Är så ju alltid konkurrenter alla stäna är idrottsmävor om en hals. Jag vill ångande samma vi ensamatlan av tenten. Jag vill alltid säga här är onkor som antar min nackan här eller här. Inte jag kan sitta növna men det är alltid så just när är arbete att är vet att är inte bäst per definition att det alltid skulle vara nökor som kunde komma avlösam. Till ensamatlar om man helst vara världens bäst så fettlar man godskyren det så mycket har vi lärt i idrott. Fiskvinnan, I måte jag kan eftersom det är Norge trätt så är det så löjs att fiskvinnpolitiken det har sagt att det är folkalag som körer han. Jag måste säga som är att här är det grundläggande avsamtor och det är inte gäld överhuvud rekomna fiskvinna hvis folkalag råd i ensamadler det ser det barst ut. Men och det är ganska heller inte varit det byte som är i det och det byte skiltast Öjna och lejna från tøyen i 2011 tar man var nødt til å bøyde det ut for å få det fiska. Det var en helt annen støve. Det som så igjen hent er det at man føler seg bundna til ikke å ta ratten i atter fra oss ned, og så kommer knappt noen balkar inn av træet, som man vet ikke kunne fiske enda fisken, og tar for oss å være leskar i øyne vi fisker træet. At så balkar 4 er glemter, og på Marsten var inne i noen som är inte ordentligt känner mig atteroj men hvis det är hållningen att det så är det inte för så är det alltså inte nöktande men verkligen är han att detta är stol och är det rätt att stola och jag kan fiskvinnlogan det är det stora spårningen moinar ver är det skoft men vi då görsta till varvat en fiskeflotta som inte har samman han har stadväck inte samman vid makrellen och till värre alltså nog som bottfiska flottan sälja men han fär julen av mäla. Han mäler vissa med körer, men det körer tungt. Det är mest underskott till värre. Men det är så just det vi har varvat till skipen i några år trätt och så långt det så ver. Vi har så just det att vissa ratten vill ha sålt ändaliga. Det sker ner för på urfiskvinn. Så ändar jalt i landskassan. Och det är sambandslocken garant för ju inte folkaflocken som onkel vill säga öjer fiskvinn ensamt. Väljarna är vanliga, allt för vanliga och tryck mer till räka med svårt och är ströjs kvantita för att få rätt uppåter. Ankor säger det att ankor landstyrsfolk i öronflocken hör som det vilja. Det är nog rätt. Detta var alternativ till samgång och häsfyr för att tälja på Seijan. Och i munnar är det en distor 4 år att det kommer till samgång och skoj. Vi kan se att nu är halvöjgor, vi är kommit halvvägs och nu må vi täcka stöven upp till vidgerar. Endermeta kunne vi gjøre noe øvelse og ta må vi som flokker, da må vi som sambandsfolk som tar sammen om for å komme, kan man säga, godt i jøkkenen til neste halvøygen. Etter jeg har sagt, jeg har ofte røver i klaksøykene, jeg vil komme denne kausabrunna, og jeg vil ofte være lengt attenfor til å komme denne kausabrunna, men til å komme mål, så være vinner jeg lykkevel. Og til at jeg var øyne jeg vil hese for, men det gjør jeg ikke ansamadler, det gjør jeg bare sammen ved tikkene, och då är jag öliga glad för att church vi har haft det där. I alltid att jag fick det på så som jag vill ha. Eller jag ofta en samråd vi tickon. Och i alltid att hitta och finna lufta tickon och i hopp jag när sitter efter vi ankron som man vill ha sagt.
Du kom vitt du. Till den einaste maten till okkon att göra bättre. Till att vi vita kvar här var vi folkast. Det nyttar inte okkon. Jag har några tankar i hötten om vi inte är här det som folk vill ha att vi gör. Tog vill jag bara säga tack för det. Och är det vår danska gäster? Ja, det är det. Så välkommen till vår danska gäster som också får sagt några år här senare i dagen. Det är så vi har alltid inte att lojka 8-3 som är alltid var öliga gott sagt och som är pura samtidigt. Och här har alltid vi som samgånga och sambandslockor kunna råsakerna av det här 2 år skoja. Det är inte det som man säger och atlasar, det är det som man ger som teller. Och hickar man efter vad vi har gjort de första 2 åren, så har vi avrika öjna rikva av gåen tinko. Vi har uppraffat sjukhusverket, vi har uppraffat av bostadrörsket, vi har uppraffat av mest som ötlånörken, skolörken, frågskapet och så vidare. Men hvis vi folk ikke får vita, så nyttar allt ikke. Men det er ikke hva man sier, men det er hva man gjør som teller. Okkar oppgave er så å selge det bedre. Takk for det tid. Og Vi blir etter klokken 12 minutter over 1. 12 minutter over 1.